Og så er det jo sånn at webinar, det er jo grenseløst, og i dag har vi påmeldte flest fra Agder, men også fra mange andre kommuner rundt om i Norge, og i tillegg så har vi mye lokalt og regionalt og nasjonalt næringsliv, i tillegg til offentlige instanser. Så det er veldig bra. Når chatten i høyre vindu er åpen i noen minutter til, og ta kontakt hvis det er et eller annet teknisk som er problematisk for dere, så skal vi se om vi kan hjelpe til. Chatten den stenger om få minutter, og da åpner vi Q&A-fanen, sånn at dere som vil og har spørsmål til innlederne kan skrive spørsmål underveis. Så ser vi hvor mange av de vi får tid til. Noen av innledere kan også svare direkte i chatten underveis. Skulle du måtte laste deg inn i webinaret en gang til under sendingen, så er det viktig at du trykker på bildet for å få lyden tilbake, og det kan jo være en idé om man skal få med seg webinaret. Som sagt så har Kommunalbanken og Klimastiftelsen samarbeidet om dette temaet, den lokale klimarisikoen, i et par år nå for å spre kunnskap om hvordan klimaendringene og ikke minst strengere klimapolitikk kan påvirke eller ramme kommunene og lokalt og regionalt næringsliv. Og vi startet prosjektet med å utarbeide et hefte som vi kalte Klimarisiko. Hva kan du gjøre i din kommune? Og Kommunalbanken lager også en nettside som er veldig bra, som jeg anbefaler. Den heter klimarisiko.kommunalbanken.no. Og der kan du skrive inn navnet på den kommunen du bor i for å finne ut av hvordan ligger klimagassutslippene an i min kommune, hvordan er de fordelt på de sektorene, transport, landbruk, industri og så videre. Og i tillegg så kan du se hvilke klimarisiko din kommune kan være utsatt for, eller der du bor da. Og Kommunalbanken har lagt mye ressurser i de nettsidene, og ved hjelp av blant annet Cicero Senter for klimaforskning. Og i forbindelse med dette prosjektet så intervjuet jeg en som heter Lars Wang, som er samfunnsplanlegger, og han sa det egentlig veldig bra. Klimarisiko kan ikke lenger håndteres som et ad hoc spørsmål, men må være integrert i arbeid med bærekraft og samfunnssikkerhet også i kommunene. Og Kommunalbanken starter sine nettsider om dette med å skrive «Vi må forberede oss på det uventede». Så dette her er et stort spørsmål som er veldig viktig å sette seg inn i. Og det er det vi skal gjøre her i dag. Dele kunnskap og forberede oss på en fremtid som har et annet klima og andre utfordringer enn de vi har nå. Ikke minst dette med en omfattende energiomstilling. Mange fagfolk skal i ilden i dag, og så avslutter vi i dag med en samtale mellom noen av de som går foran og som gjør mye av dette i praksis. Nemlig næringslivet. To representanter for klimapartner Agder på slutten i dag. Holder på til klokka 11. 6 faglige innlegg først. Var det greit? Da kan vi få inn første innleder, for det er min kollega og min lille kohort i Klimastiftelsen. Det er så vi kan stå litt tettere egentlig enn sånn man pleier å oppføre seg nå ellers når man treffer folk. Lars-Henrik Pork Mikkelsen, du er jo da daglig leder i Norsk Klimastiftelse, og du har de siste årene holdt innlegg om den lokale klimarisikoen mange ganger. Og jeg har jo lagt merke til at du bare på de to årene har endret mange av foreldrene dine, for ting skjer så veldig fort nå, og det skal du snakke om. Det skal jeg snakke om. Vær så god. Takk skal du ha. Vi matcher til og med på fargene her i dag, så det er bra koordinert. Klimarisiko, kort forklart, skal jeg ta for meg og gi egentlig et lite sånn krasjkurs i hva er egentlig klimarisiko. Og for å starte så må vi begynne med en graf som sikkert mange av dere har sett før. Denne grafen her går tilbake 800 000 år, men realiteten er at vi må faktisk 3-4 millioner år tilbake for å finne like mye CO2 som det du har i atmosfæren i dag. I september så hadde vi 411 ppm, som er på en måte enheten som man måler med, og det er veldig, veldig mye. Og nå er vi allerede rundt det nivået, som man må unngå for å begrense oppvarmingen til godt under 1,5 grad, som er målet vårt. Og nå kommer Tore Furuvik fra Bjerknessenteret tilbake til dette med klimaendringene, men bare for helt kort, vi vet jo konsekvensene av at vi slipper ut med CO2, og det er jo oppvarmingen globalt. Dette varmekartet fra NASA, det viser egentlig at der oppvarmingen skjer raskest, det er i nordområdene. Så vi snakker om at temperaturen globalt har økt med ca. 1 grad sammenlignet med før industriell tid, så har altså oppvarmingen flere grader varmere i de nordligste områdene på kloden vår. Dette her stiller kommunene og beslutningstagere i næringslivet for så vidt og for to viktige spørsmål. Det ene spørsmålet det er
ja, hvor store utslipp har vi som virksomhet eller vi som kommune, og hvordan kan vi gå fram for å kutte de raskest mulig? Det andre spørsmålet, det hvordan vil klimaendringene og klimapolitikken som vi ser komme, påvirke oss og måtte vår virksomhet? Det første spørsmålet, det handler om klima, og det ofte det spørsmålet som vi stiller oftest. Men det andre spørsmålet, det klimarisiko. Så uavhengig av hva man selv måtte mene og tro om klimaendringene og dette så farlig, så det en erkjennelse om at uansett så kommer klimaendringene, de skjer, og klimapolitikken den strammes til, og vi ser også at det veldig mye teknologi og endring i markedet som får store konsekvenser for oss uansett. Han som satte klima, strukturerte klima som et risiko, finansiell risiko, han heter Mark Carney. Og han var for inntil tidligere i år, så var han sentralbanksjef i Storbritannia. Og han var også den som inspirerte oss når vi begynte å gå i gang med klimarisiko som et tema, og begynte å jobbe med det. Og det han gjorde, han delte egentlig inn dette med klimarisiko i tre element. Og jeg kom til å bruke dette foredraget i tråd med den indelingen som Carney kom med første gang i 2015. Og den indelingen, det går på at klimarisiko, det handler om tre ting. Det første, det fysisk klimarisiko. Og det at klimaendringene, de kan gi store skade på natur, infrastruktur, bygg, vei og så videre. Og det følger jo av flom, ekstremnedbør som kommer av et varmere klima. Det andre, det kanskje det vi forholder oss oftest til, det overgangsrisiko. Og det jo at når politikken strammes til, vi får ny teknologi, så endrer det både etterspørsel og mange markeder. Og holdninger til forbrukere kan endres. Og det siste, det ansvarsrisiko. Og det går jo når klimaproblemet blir mer og mer akutt, så stiller også flere spørsmål. Hvem det som har ansvar? Og hvem det som må betale for de skadene som har skjedd? Og hvem det som eventuelt ikke har gjort nok for å begrense klimaendringene? Så vi begynner da med den fysiske klimarisikoen. Bjørn Samset, en annen klimaforsker fra Cicero, han har sagt at det vi må forvente oss nå, det at det blir slutt på vanlig vær. Vi kan forvente oss et varmere vær og mer ekstremvær. Og i vår del av verden så betyr det enda mer regn, kraftigere regn, om ikke det blir liksom, flere dager, så vil mange steder oppleve at når det først kommer nedbør, så blir det kraftigere. Og konsekvensene blir flom, ras og så videre. Tørke et annet sted. Men så sier han også at det skjer så store endringer nå at det vanlige været på en måte forbi, fordi det stadig kommer nye overraskelser. To eksempel fra nyere tid viser dette her. Det ene er fra Vestlandet, hvor i 2019 så skrev Nasjonen om denne kjøttfabrikken i Evanger som måtte stenge ned, fordi at etter flere flomhendelser så kom NVE til slutt fram til at de ikke lenger ville flomsikre dette området. Fabrikken måtte stenges ned, og de måtte finne på noe annet. I Mosa-skalaen så var det tørken som fulgte av ekstremvarmen i sommeren 2018, hvor du ser at man måtte da importere ekstremt mye mer høy og halm enn det som man har gjort tidligere. Så to helt ulike hendelser, men som begge resultat av den fysiske klimarisikoen. I denne uken her, Anne sa jo at man må hele tiden oppdatere disse presentasjonene her, og denne uken her så kom det en ny rapport fra FN som veldig interessant, men også alarmerende. Det den gjorde, den viser klimarelaterte krise globalt. Og så sammenligner han 20-årsperioden 1980-1999 og 2000-2019. Og denne grafen her, den viser da de øverste runde boblene, de viser 1980-1999. Og man ser på nesten alle klimarelaterte krisetyper, så ser du at det en veldig, veldig stor økning fra 1980 til 1999 til de siste 20 årene vi har bak oss. Ikke minst på oversvømmelse, som der vi har flest hendelser, men også på ekstreme temperaturer, så ser du også at det en veldig, veldig stor økning i antall. Storm like så.
Men felles er altså på alle disse, så ser du at det en økning, at det skjer hyppigere. Og hvorfor er dette relevant når vi da snakker til aktører i Agder? Jo, det jo fordi at det ikke bare på en måte, de fysiske klimaendringene i vår eget region der vi selv bor, som har konsekvenser for oss. Det kan også være ting som skjer andre steder i verden. Et eksempel er jo igjen tilbake til 2018, når det var så varmt i Norden, så måtte kjernereaktorene i Sverige stenges ned fordi at de ikke lenger kunne bruke havvannet til å kjøle reaktorene med. Og vi er en del av den nordiske kraftmiksen, og dermed så får det også konsekvenser for oss. Eller kan ta et selskap som Hydro, som i et intervju med energi og klima, så sier de at den største klimarisikoen de står for, det er ekstremvær. Og det er nesten uavhengig hvor i verden de opererer, så har de altså opplevd ekstremvær som følger klimaendringene, og de ser det som den største risikoen for deres virksomhet. Og dette har også Miljødirektoratet sagt, at den største fysiske klimarisikoen for Norge, det er egentlig det som skjer andre steder i verden, fordi at vi er så tett integrert. Så er det viktig å få med seg også at når vi snakker om fysisk klimarisiko, så er det ikke bare på land det skjer endringene. 93% av all den ekstra varmen som følger av drivhuseffekten, den har blitt tatt opp av havet siden 70. Og det er Siv Kolauset, forsker ved NORCE, som sier. Og det vi ser blant annet er at vannet blir havere, vi ser at artene forflytter seg mot pole og kaldere vann. Og i det hele tatt, det har store konsekvenser. Spørsmålet for en havnasjon som Norge er jo hva for det å si for fiskeri, for havbruksnæring og så videre. Den andre type risiko, det er overgangsrisiko, og det er jo gjerne det vi oftest snakker om. Særlig i et land som Norge, som blir så sterkt oljeavhengig. Og vi lever altså i en region som har sagt at vi skal være den første kontinentet i verden som blir netto nullutslipps, altså når netto nullutslipp innen 2050. Og denne grafen her, den viser jo egentlig det vanvittige fallet som nå man skal få til i klimagassutslipp de neste 30 årene fram mot 2050. Da skal alt i null. Og hva konsekvenser får det for markedet, teknologien og politikken? Jo, vi vet blant annet på politikken, så vet vi at den blir skjerpet. For et par uker siden så kom EU-kommisjonen og sa at målet om 40% utslippskutt innen 2030, det er ikke lenger nok, skal vi nå nullutslippsmålet i 2050, så vi foreslår 55%. I forrige uke så sa Europaparlamentet at nei, det er ikke nok, vi ønsker 60%, og nå forhandler EU-institusjonene om hva det nye klimamålet skal være. Men at det blir en forsterket klimamål, det er helt klart. Og det blir kanskje heller ikke siste gangen frem mot 2030, hvor vi sier at vi er nødt til å stramme til målene. Og for Norge, norske kommuner, stat, fylke, så får dette direkte konsekvenser fordi at vi er medlem av EUs klimapolitikk, vi er EØS-medlem, vi tar del i kvotemarkedet, og EU og Europa er også de viktigste handelspartnerene våre, så dette er viktig å få med seg. Vi ser allerede hvordan ny teknologi truer gamle forretningsmodeller. Her er det et eksempel fra Dagens Næringsliv, hvor man ser at når forbrukerne etterspør stadig mer elektriske biler, ja, så får man plutselig et problem hvis du sitter på veldig mange fossile bruktbiler, da faller de i verdi om man gjør store tap. Man har en vanvittig bevegelse innenfor finans. Den europeiske investeringsbanken, den kom for et år siden og sa at vi vil ikke lenger investere i fossile prosjekt. Og i ettertid, hver uke nå, så er det egentlig nye store bankkonsern som sier det samme. Enten at man ikke vil investere i fossil energiutvinning i Arktis, i fossil energi i det hele tatt, men at det er en stor endring der pengene går fra fossilt til fornybart, det ser vi en klar trend på. Og norske finansaktører, her er eksemplifisert med DNB, som sier at ja, kan du vise til lavere utslipp, så får du også bedre og lavere rente. Her et annet eksempel. Selskap som på en måte gjør anbefaling i markedet, skal du kjøpe eller selge aksjeselskap, så sier man at til og med de vanskelige sektorene, så må man ta inn over seg klimarealitetene. Og da sier man blant annet at ja, store sementkonsern i Europa, en av de sektorene som virkelig er vanskelig å avkommunisere, de må prise inn den kostnaden det vil, som det å kutte utslipp representerer
når de legger frem sine verdianslag i selskapet. Og gjør man ikke det, ja, så anbefaler de at man selger seg ut. Vi ser også at det endringer for brukerne. Her et eksempel fra Storbritannia, hvor Shakespeare-teateret Royal Shakespeare Company, de sa opp en sponsoravtale med BP, fordi at studentene ikke lenger ville at gå i et teater som var sponsor for fossil energi. Vi ser IKEA, de adresserer på en måte ungdoms klimaengasjement og sier at de dropper noe kjøtt i kjøttbollene sine. Veldig mange de sier at det viktigste for oss det er en stabil og forutsigbar politikk. Men er det en ting vi er helt, helt sikre på, det er at politikken som kommer til å bli ført de neste 10 årene, det kommer til å være brå, og det kommer til å komme plutselig, og veldig mange kommer til å si at det er urettferdig, at vi ikke har tid for å forberede oss. Vi ser her eksempel fra egentlig hele Europa på sånn type politikk. Og jeg tror at jo lengre vi kommer 2030, klimamålet, vi ser at vi står lengre og lengre fra klimamålet, vanskeligere nå, så kommer også politikerne til å se et behov for å stramme til og gjøre mer dramatiske grep. Og jeg tror at den beste måten å forberede seg på, det er egentlig bare å være forberedt på at her kommer politikken til å bli strammere, at det er gjennomgangsmelodien. Så er den siste. Og det er ansvarsrisiko. For når folk går over til elbil, folk begynner å bruke fornybar energi i stadig større grad, så betyr det også at det er en del næringsvirksomhet som taper penger. Hvem har da ansvar for at aksjonærene taper verdier? Eller at vi er utsatte for fysisk klimarisiko, og vi ser at kommunene får større utgifter. Hvem har ansvar for sikkerhetsselskapene for større utgifter? Hvem har ansvar? Hvem skal ta sluttregningen? Og da ser vi allerede på lokalt, så ser vi at jo, når det kommer da veldig mange klimarelaterte katastrofer, så ser vi at forsikringsselskapene er jo ikke så veldig lenge interessert i å betale hele regningen. Og de veldig ofte nå, så ser du eksempel på at de går til kommunen eller på de som har ansvar for infrastrukturen og sier at disse skadene her, de er blitt så store fordi at dere for eksempel ikke har vedlikeholdt infrastrukturen som skal ta hånd om overflat vann. Og du har et såkalt regresssøksmål, og det kommer det til å komme flere av. I næringslivet så ser vi også det samme. Og vi ser i USA, så ser du at det er veldig mange stater og byer som nå går til et klimasøksmål mot oljeselskapene, for de sier at dette er selskap som ikke bare har tjent på et skadelig produkt, men de har også holdt tilbake kunnskap om sammenhengene mellom fossil energi og utslipp og de problemene vi står for i dag. På den i USA så er det et universitet som fører en database over klimarelaterte søksmål både i USA og i verden. Og hvis du går inn der, så ser du egentlig at hvor mange sånne søksmål som nå foregår. Og det vokser måned for måned over hele verden. Så oppstummert, som en kommune eller bedrift, så er det 3 forhold man skal ta hensyn til. Fysisk klimarisiko, og da er det jo hva vil ekstremvær ha å si. Hva vil havforsuring ha å si? Hva vil enda mer styrtein ha å si? Hva om havet stiger? Enda mer enn det vi kanskje har trodd. Hva konsekvenser får det for oss? Og hvordan kan vi minimere på en måte, skadene? Overgangsrisiko er akkurat det samme. Hva skjer hvis Europa virkelig skyter fart i omstillingen de har sagt de skal bise seg ut på? Hva skjer med gassforbruket og våre eksportinntekter? Hva vil skje etter korona med reisevanene våre? Vil sånne møtesetter her bli mer vanlig? Og hva vil det si for oljeforbruket? Og hva med kvoteprisen i Europa? Hvordan vil den slå inn på strømprisene i Norge? Og mulighetene for å ta ut utbytte fra de offentlige eide kraftselskapene? Og ansvarsrisiko, det gjelder både politikere og det gjelder styre og stell rundt omkring. Hvem er det som, eller gjør man nok i dag ut fra kunnskapen vi har? Og hvem kan stilles ansvar i fremtiden? Kan mangle vedlikehold, for eksempel på infrastruktur, kan det være grunn for et fremtidig klimasøksmål? Dette er spørsmål som man må stille seg, og det er det egentlig klimarisiko handler om, og klimarisiko handler om. Men så er det også en siste foil som er viktig, og det er at veldig ofte når vi snakker om klimarisiko, så snakker vi om nedsiden og risikoen. Men dette er også en mulighet for de kommunene og de virksomhetene som på en måte møter dette offensivt, så er det også muligheter, for det betyr at man er kanskje hakket foran de andre aktørene som ikke tar dette på alvor i tide. Så det var egentlig mitt foredrag. Takk skal du ha.
Prima, Lars Henrik, bare en ting. Du nevnte de tre klimarisikoene, og i dag skal vi også innom en fjerde klimarisiko, og det er det som kalles grenseoverskridende klimarisiko. Og det har vi fått Miljødirektoratet til å komme og snakke om, for det skjer jo mye i andre land som kommer til å påvirke Norge. Og det er ikke sånt man oppdager om en eneste gang, men det skal man få kunnskap om i dag. Hvis noen har spørsmål til det, så kan de bare sende inn i chatten, så svarer du underveis. Da svarer vi. Ja, tusen takk. Takk skal du ha. Supert. Da er det jo sånn at i Norge så er vi heldige, fordi vi har gode forskningsmiljø som er pålitelige og skikkelige, og som også er leverandører til FNs klimapanel. Og de anerkjente fagmiljøene hjelper jo oss andre til å få den kunnskapen som trengs for at man skal kunne skjønne at det haster med å gjøre utslippskutt, og det haster med å ta hensyn til klimarisiko. Og Bjerknessenteret for klimaforskning som holder til i Bergen er et sånt selskap, forskningsselskap. Og der er du direktør Tore Furevik, du er med oss, ser jeg nå. Du har jo jobbet med dette feltet ganske lenge, og du skal nå gi oss en status for klimaendringene. Hvor langt er man kommet når det gjelder de, og også dette med havnivåstigning, som er spesielt interessant og viktig for Agder. Så vær så god, Tore. Takk for at du stiller opp. Ja, tusen takk, og tusen takk til Lars Henrik for en veldig god innledning. Skal vi se, det er min siste slide, så hvis dere kan få finne frem til starten. Hva har Tore fått inn den siste slide? Så jeg skal si litt om klima og hvordan man oppfatter klimaendringene, og jeg skal etter hvert fokusere litt mer inn på havnivå. Jeg skal ikke si så veldig mye om regionalt havnivå, for der kommer jo Christian Breili etter meg som skal si litt mer om det lokale, så vidt jeg forstår. Men status for klimaendringene, Lars Henrik han sa jo litt om det, men det som er årsaken til klimaendringene vi ser, og det er det ingen tvil om, det er at man har store utslipp av klimagasser til atmosfæren. Og i løpet av et år så slipper vi ut ca. 40 milliarder tonn CO2, eller omtrent 1300 tonn per sekund av CO2-klimagassen. Og i tillegg så har vi metan, vi har lystgass, vi har en del andre forbindelser som også er med å påvirke klimaet. Og som Lars Henrik sa, vi har det høyeste nivået i atmosfæren nå på mer enn 3 millioner år. Så jeg kan gjerne si at vi har den sterkeste drivhuseffekten som planeten har opplevd på 3 millioner år. Og 3 millioner år, det er jo langt lengre enn det moderne mennesket har eksistert. Og en har etter hvert veldig gode data for hvordan temperaturen endrer seg, både direkte målinger som vi har hatt nå i ca. 150 år, men også informasjon fra treringer og en rekke sånne indirekte data som viser hvordan temperaturen på kloden har variert tilbake i tid. Og her er en veldig fin sammenstilling som viser temperaturen på jorda de siste 2000 år, som viser at det vi opplevde som en relativt varm middelalder, den var varm kun for det at vi fikk en kaldere lille istid etterpå, men når dere ser til høyre på figuren, når vi begynner å nærme oss moderne tid, vi fant opp dampmaskinen på slutten av 1700-tallet, vi fikk industrielle revolusjon, vi begynte å slippe ut store mengder drivhusgasser, og temperaturen den har gått rett i taket. Og 2020 kommer til å bli enten det varmeste eller det nest varmeste året som har vært målt på planeten, og uten tvil varmeste eller nest varmeste året som har hatt på 2000 år. Så det er ingen som helst tvil om at klima endrer seg, det endrer seg veldig raskt, og det vi ser etter hvert mer og mer konsekvenser av klimaendringene. Og som Lars Henrik sa, klimapolitikken den kommer nå innover oss veldig raskt. Og grunnen til det er at vi har veldig liten tid på oss til å snu utslippene. Og her er den figuren her er sett sammen av målte utslipp frem til i dag. Og så er det sett sammen av data fra 1,5-gradersrapporten som kom for akkurat 2 år siden. Om hvor raskt utslippene må gå ned dersom vi skal klare å holde oss innenfor 1,5-gradersmålet. Og bare for å ta litt til venstre først, øverst til venstre så ser en hvor mye klimagassutslippene har hatt fra olje, kål og gass. Og den industrielle revolusjonen var jo i veldig stor grad basert på kull i starten. Etter hvert utover, og spesielt etter 2. verdenskrig, så fikk en olje inn for fullt. Og en har fått gass, så nå er det omtrent
røftlig sett tre utsläppskilder, det är både från olja, kol och gas. Men ni ser kanske också att utsläppen ifrån kol, de börjar faktiskt gå ner. Och ser en på den stora bilden i färger här, så ser en att de första 100 åren, de första 150 åren så handlar allt om Europa. Etter kvart kom utsläpp från USA. Men hvis en ser på de siste 20 årene, så har det handlet veldig mye om utsløpsauke i Kina, det handler om utsløpsauke i resten av Asia, og vi ser også en rekke andre land som kommer til. Og så helt til høyre, skal vi klare å holde temperaturen under 1,5 grad i forhold til førindustriell tid, når alle hadde hatt 1 grads oppvarming, så har vi altså omtrent 10 år på oss til å halvere utsløpene, og vi har omtrent 20 eller kanskje 30 år på oss til å gå i null, altså bli klimaneutrale. Så det er de enorme utfordringene som verden står overfor dersom vi skal klare å holde oss innenfor 1,5-gradersmålet. Og hvis en tenker på 2-gradersmålet, så har vi omtrent 20 år til på oss på å bli klimaneutrale. Så det er utfordringen, og det er en grunn til at vi får nå så veldig forsterket klimapolitikk i de fleste land i verden. Og så ser vi heldigvis at det skjer veldig mange positive ting. Og en ting som selvsagt ikke er positiv, men som er vist på bildet, det er effekten av covid-19 og den reduserte aktiviteten som har hatt i år. Og det internasjonale energibyrået kom med en deres årlige World Energy Outlook-rapport tirsdag denne veka. Og de viser veldig klart effekten av korona i år. Kol, gass, olja, kärnkraft, alla de energikildene blir det brukt väldigt mycket mindre av i år. Uppemot 3 4 5 6 7 8% mest reduktion i olja på grund av transportsektorn är så rammad. Men så ser man faktiskt att själv i år så har man faktiskt en öke i förnybar energi. Och utsläppen av klimatgaser i år är beräknat till att bli omtrent 6 eller 7% lavare än i fjor. Og er en litt optimistisk her, så kan vi kanskje tenke oss at vi faktisk allerede har nådd utslippstoppen og at utslippene vil begynne å gå ned nå. Og en grunn til at en kan tro det er at faktisk at sol er blitt den billigste energikilden til elektrisitet. Og i Europa og i USA. Og vi ser en veldig kostnadsreduksjon på vindenergi, spesielt på land, men også til havs. Sånn at det er ikke lengre sånn at kull är en billig kraft. Kull är faktiskt blivit den dyraste kraften man kan ha till att producera elektricitet. Och det är så energisektorn berättar oss att vi nu går väldigt raskt över på förnybar energi. Och så ser man också som Lars Henrik var väldigt gott inne på med sig också att förnybar vinner över fossil när det gäller finansmarknaden. Och figuren till vänster här, den har jag lånt ifrån Harald eller Magnus Andreasen i Sparbanken Väst. Men den viser veldig tydelig aksjeutviklingen på de grønne aksjene. Så det er det som har med sol og vind, hydrogen, avfallshåndtering, tomra for eksempel. Med en veldig vekst i aksjekursen. Helt nederst i svart finner dere hvordan utviklingen på aksjemarkedet har vært innenfor olja. Der faktisk prisen har gått ned. Så det er ingen tvil om at investorene de putter nå penger vekk fra fossil energi og over på fornybar energi. Og selvsagt det er jo delvis på grunn av at forbrukerne ønsker det. Vi ser jo at stadig flere banker, stadig flere investeringsselskap, de putter pengene inn i fornybar. Og til høyre her, dette her fra Bergens Tidende, det var ikke i dag, men det var på mandag, men det er ingen tvil om at noen kommer til å brenne seg her på de fornybare aksjene, men det er heller ingen tvil om at det fornybare som er fremtid her, sånn at vi vil ha vinnere her, og vi vil ha tapere, men det er litt som dotcom-aksjene for 10-15 år siden. Noen hadde mageplask, men veldig mange, de er jo blitt verdens største selskap etter hvert. Men så har vi også X-faktor, det er jo litt sånn politisk turbulens som har hatt de siste årene. USA, Russland, Brasil, England, Brexit. Og dette her kunne jo veldig godt vært sånn oppgave nytt på nytt. Hvem skal ut? Og forhåpentligvis går Donald Trump snart ut. Men ingen tvil om at det har vært litt politisk turbulens etter Parisavtalen ble vedtatt i 2015. Men forhåpentligvis så er det også nå at verden begynner å samarbeide mer igjen.
Og som du var inne på, Europa har jo hatt en veldig, veldig aktiv klimapolitikk. Den skal bli enda mer aktiv. Allerede i 2050 så skal Europa være klimanøytrale. Og det som også viktig i den europeiske Green Deal, det at de er veldig klar på at det skal være en såkalt just transition, altså ingen personer eller ingen område skal bli etterlatt. Altså det skal være en rettferdig omstilling. Og helt til slutt her så ser en også at Europa må skynde seg dersom de skal bli verdens første land eller kontinent som blir utslippsfrie. Det er ingen tvil om at det skjer også veldig mye positivt i Kina nå. President Xi Jinping han sa på FNs generalforsamling at Kina skal bli utslipps- eller klimaneutrale innen 2060. Og når Kina snur seg rundt så har vi sett at ting skjer veldig raskt. Og Xi Jinping jo også veldig klar på at Parisavtalen det var et minimum av hva som trengs for å beskytte eller redde jorda. Det var ikke en overambisiøs avtale, det var faktisk et minimum av det som trengs. Og så litt, hva er konsekvensene? Veldig raskt. FNs klimapanel igjen, de kom med rapport for 2 år siden. Det snakket handler om ekstreme hetebølger, til dels dødelige hetebølger. Det handler om sterke orkaner, mer nedbør. Det handler om ekstreme tørkeperioder, det handler om smelting av is, havnivåøkning som jeg kommer tilbake til. Det handler om korallrev som dør ut, det handler om insekt, dyr, planter som dør ut. Og det handler om at jorda blir mindre egnet til matproduksjon, både i havet og på land. Så konsekvensene av å ikke nå klimamålene, de er enorme og de er enormt negative hvis du ser på kloden som helhet. I år har vi sett veldig godt eksempel på hva effekten av tørrere, varmere klima er. Vi har sett veldig mye skogbranner her fra vestkysten av USA. Det var jo røyk som nådde hele veien til Norge. Og Donald Trump og andre de kan drømme om at dette ikke er en klimakomponent som ligger bak, men ser en på værdata. Den figuren her viser vertikalt viser nedbøren i sommerhalvåret og horisontalt viser temperaturen. Og når man har beveget oss fram mot moderne tid så ser en at en går lengre og mer ned mot høyre på figuren. Alle de sterkeste skogbrannene, alle de mest ødeleggende skogbrannene kom de siste årene. Og figuren går kun til 2018 her, men 2020 var det varmeste og tørreste året som var observert. Så klimaendringene gjør at den beveger seg i retning av varmere klima, tørrere klima og mye mer grobunn for skogbranner. Og man har hørt veldig mye om skogbranner på vestkysten i sommer, men de som husker tilbake til forrige vinter hos oss, forrige sommer i Australia, så var det faktisk enda større skogbranner i Australia, enda større områder som ble ødelagt, og enda større effekter. Så det er ingen tvil om at skogbranner er en veldig klar eksempel på klimaendringene. Vi har sett flere, vi har sett sterkere, vi har sett våtere orkaner. Dette var et bilde fra i sommer med ikke mindre enn 5 orkaner samtidig i Nord-Atlanten, som kun har vært observert en gang tidligere. Og vi ser igjen som følge av at nordområdene var mest opp, vi ser en veldig rask issmelting. Dette er et bilde som fra nøyaktig på Nordpolen i slutten av august. Det er ikke veldig mye is der, og det er ikke veldig mye solid is igjen på Nordpolen om sommeren. Og så, helt til slutt, hva skjer med isen på land? For når det gjelder havnivå, så er det ikke så veldig stor effekt det som skjer på Nordpolen, men det har veldig stor effekt det som skjer med alle isbreene på land, det som skjer med den store iskappen på Grønland, og ikke minst det som skjer med innlandsisen i Antarktis. Og dere har sikkert alle sett veldig mye sånne dommedags oppslag de siste årene. Jeg snakker om isapokalypse, jeg snakker om vippepunkt, jeg snakker om doomed Grønlands is og så videre. Og det er ingen tvil om at vi har sett en veldig akselerasjon i smelting av is. Egentlig for alle breene på jorda, alle små breer, alle norske breer, man setter på Grønland og man setter i Antarktis. Og både i Antarktis og på Grønland så har en faktisk sett en 6-dobling av issmeltingen bare i løpet av de siste ca. 20 årene. Så en veldig rask øke i issmeltingen.
Og det klart, det bekymrer. Og bare i fjor på Grønland, så miste Grønland omtrent 512 milliarder tonn med is. Jeg skal prøve å illustrere hvor mye det Og bare igjen for å illustrere hvor stor endringen har vært. Hvis man ser på 10-årsperioden fra 1997 til 2006, så steg havet med omtrent 3 millimeter per år. Halvparten var den oransje biten her. Det var at havet utvider seg når det blir varmere. Omtrent halvparten var på grunn av breene, og til dels at vi pumper opp veldig mye grunnvatten, sånn at jorda taper grunnvatten på land. Det var fra 10-årsperioden som enda i 2006, og neste 10-årsperiode, 2007-2016, så har det tallet øket til 4,5 eller 4,4 millimeter per år. Så nesten 50% øke i havstigningen i løpet av bare 10 år. Den termale ekspansjonen, altså varmeutvidelsen, omtrent den samme, men bidraget for breene, bidraget for Antarktis og bidraget for Grønland har øket veldig. Så veldig raskt. Her var forrige 10-årsperiode, og her siste 10-årsperiode. Og det ser en også her på figuren her, så her viser havnivået på jorda, globalt havnivå fra 1880 frem til i dag. Det med blått her, det målt fra kyststasjoner, altså såkalt tidevannsmålinger, og det med rødt, det beregninger fra satellittmålinger, som de mest nøyaktige vi har. Og igjen så tror jeg alle ser at havet stiger, det øker, og så ser dere også alle forhåpentligvis at det en akselerasjon, altså det stiger fortere når vi begynner å gå mot moderne tid. Og veldig enkle taller, så i dag stiger havet med omtrent 0,01 millimeter. Så i løpet av 1000 dager så har vi omtrent 1 centimeter havstigning, sånn som det ser ut i dag. Nesten halvparten varmeutviding, resten det issmelting. Vi har ca. 25 000 tonn med smeltevatten hvert eneste sekund blir tilført havet. Det tilsvarer omtrent 10 olympiske svømmebasseng, og 4 av de blir fylt fra Brea, 4 blir fylt fra Grønland, og 2 blir fylt fra Antarktis. Veldig røft. Modellert havstigning. FNs klimapanel forteller oss at i løpet av dette århundre så vil vi få antagelig fra ca. 40 cm til 80 cm havstigning. Det var fra hovedrapporten som kom i 2014. Det blir nye data som kommer om 2 års tid, så det kommer veldig raskt tilbake til. Og jeg ser du, Anne, jeg ferdig om ca. 1 minutt eller 2 minutter. Det kom en spesialrapport fra FNs klimapanel fra 1 år siden. Og litt komplisert figur, skal bare si veldig raskt. Det den viser her, det det som i dag en 100-årshendelse med stormflod. Når blir det en årlig hendelse? Altså når vil det inntreffe en gang i året? Og det som vist her med rødt og mørke farger her, veldig mye i tropene, det forteller at bare i løpet av 20-30 år fra i dag, så vil det som var en 100-årshendelse, det vil bli en årlig hendelse. Og når en ser lengre nord hos oss, så vil det skje i løpet av slutten av dette århundret. Så det som i dag en 100-årshendelse, kan vi forvente som en årlig hendelse, kanskje 2070 og 2080. Og det to grunner til at vi får den forskjellen regionalt, at tropene blir verst rammet, vi slipper billigere unna. Den ene grunnen at havstigningen ikke likt fordelt på grunn av at når Grønland taper is, eller Antarktis taper is, så påvirker det tyngdefeltet på jorda. Så faktum at når Grønland smelter, eller Grønlandsisen smelter, så opplever vi ingen havstigning hos oss. Når Antarktisisen smelter, så opplever vi stor havstigning hos oss. Så det den ene faktoren. Den andre faktoren jeg sikker på at Christian Breili kommer inne på, det at vi også har en landhevning hos oss etter siste istid. Og den størst på Østlandet. Den minst i Stavanger-regionen og oppe i Finnmark. Og det for eksempel grunnen til at vi vil forvente langt større havnivåstigning i Stavanger enn det vi vil forvente i Oslo. Men det rekker vi å komme i neste foredrag. Så helt til slutt, FNs klimapanel kommer med de hovedrapportene omtrent hver 7. eller 8. år. Neste rapport kommer i 2022. Det blir lagt spesialrapporter. I Norge er det lagt en rapport som heter Klima i Norge 2100. Det blir lagt en ny rapport etter den neste FN-rapporten, så antagelig i 2022 eller 2023 så kommer det en ny Klima i Norge-rapport. En av spesialrapporter som havnivå-rapporten for Norge.
Och helt till slut så blir det lagat klimaprofiler, för exempel klimaprofil för Agder som också vill bli lagat på nytt. Så att det är inte så väldigt mycket nytt att säga när det gäller förväntad havnivåstigning mot slutet av detta århundre. Annan att mest antagligt så vill prognosen blir uppjusterad i förhåll till det som har tidigare på grund av den väldigt raske smältningen ifrån Grönland och Antarktis. Så tack för mig. Tore, hjärtligt tack ska du ha. Jag syns ju inte som sörlänning att 40 till 80 cm havnivåstigning är lite. For vi som har inte bara vuxit upp längs kysten men som har varit mycket där vet ju att det är det är många städer längs kysten som rätt och slett ja inte ligger så väldigt högt och det ska ju nästa inledare komma in på men tusen tack Tore Furevik anbefaller också nettsidan till Bjerknes center för klimatforskning. Så där det har vi ju inne kartverket. Det är Christian Breili som ska snakke mer om nettopp detta havnivåstigning. För kartverket har etablerat ett nytt och nyttigt och intressant ja en tjänst egentligen som vi ska höra om och som heter Se havnivå i kart, en karttjänst för stormflod och havnivåstigning. Och den visualiserar områden som blir berört av havnivåstigningen och också detta med extrema vattenståndsnivåer. Och dere tar ju deras kalkyler höjd för detta med landhäving. Och verktyget är ju då ett hjälpmedel för att identifiera riskoområden i kystzoner. Och detta ska du inleda om med exempel från Agder. Varsågod Christian Breili, du är forskare geodesi vid kartverket. Ja, tack för fin introduktion. Jag ska som sagt snacka om kartverkets klimaservicetjänst Se havnivå i kart som blev lanserat för 2 år siden nå. Jeg bruker å starte med å si at, eller hevde at Norge ikke er blant de landene i verden som vil bli hardest rammet av havmeninger. Grunnen til det er at store deler av norske kysten preges av bratt terreng, og vi har i stor grad harde bergarter som er motstandsdyktige mot erosjon. Og som ble nevnt så har vi også pågående landheving. Landhevinga den demper havstigninga noe, men i løpet av inneværende århundre så forventer vi likevel at det relative havnivået vil stige langs hele norskkysten. Og avhengig av hvor du er så sier prognosen av 40 til 80 cm havstigning fram mot 2100. Og det må legges til at landhevinga i Agder eller at Agder er et av de stedene hvor landet stiger minst, så Agder er også et av de stedene i landet hvor vi forventer størst havstigning. Det som ikke er så gunstig for Norges del når det kommer til havnivåstigning og stormflod, det er at en stor del av befolkningen, det er så mye som 75% av befolkningen, bor nær kysten. Og det er også langs kysten vi finner de fleste av de større byene. Og i mange av byene våre så har vi også sett de siste årene en ganske massiv kystnær byutvikling, slik som for eksempel i Bjørvika i Oslo som bildet her viser. Vi har også et stort antall sjønære hjem og fritidsboliger, ikke minst i Agder. Vi har lavtliggende industriområder, og vi har også en del kulturminner som er tett på sjøen. Brygden i Bergen er jo velkjent, og det er også kjent at rett som det er, så er det også oversvømmelse på bryggen på grunn av stormflod. Så må vi heller ikke glemme været. Det er mye dårlig vær, det er mye hardt vær langs norskkysten, og dårlig vær øker risikoen for skade ved stormflod. Så selv om Norge ikke er blant de landene som vil bli hardest rammet, så må også vi tilpasse oss stormflod, og vi må forberede oss på et høyere havnivå i fremtiden. De tallene som er anbefalt brukt, nå forsvant presentasjonen. Er det noen som kan få den tilbake? Der kom den, ja. Ja, flott. Ja, de tallene som er anbefalt brukt for havnivå og også returnivåene for stormflod, de ble publisert i 2015 i form av tekst, figurer og tabeller, blant annet på kartverkets temasider, Se havnivå.
Nå det slik at disse tallene de krever en del fagkunnskap for å kunne bli tatt i bruk. Blant annet må man ha noe kunnskap om høydesystemet for å kunne peke ut de forskjellige vannstandsnivåene i både kartet, men også i terrenget. Så er det også slik at tallene de alene de formidler ikke konsekvensene av høyere havnivå og stormflod. For hva vil følgende være av for eksempel 1 meter havstigning? Hvilke områder vil bli påvirket? Hvor mange bygninger vil kunne bli berørt? Og hvilke tiltak bør iverksettes? Det tallene alene forteller ikke det. Vi må ha noe mer for at vi virkelig skal kunne forstå hva stormflod og høyere havnivå innebærer. Og dette har vært vår motivasjon til å gjøre allerede eksisterende tilgjengelig informasjon. Vi ønsker å gjøre den informasjonen lettere å ta i bruk, både for profesjonelle brukere, men også folk flest. Og kartet er et velegnet virkemiddel i den sammenhengen her, for et kart gir et mye mer direkte inntrykk av konsekvensene av havnivåendringer og stormflod. Så tjenesten Se havnivå i kart er i hovedsak et nettbasert verktøy som viser kart over berørte områder ved ulike vannstandsnivåer. Det er en tjeneste som er gratis å bruke, og den er tilgjengelig for folk flest, og profesjonelle brukere og hvem som helst. I tillegg til å vise områder berørt ved høyere havnivå og stormflod, så inneholder også tjenesten en del statistikk over berørte objekter, altså bygninger, veier og arealer, presentert enten som tabeller eller som diagrammer. Og disse tallene de er organisert på kommunenivå, så for hver kommune så finnes det en egen individuell tabell. For oss så har det vært viktig å ivareta interessene til både profesjonelle brukere og folk flest. Profesjonelle brukere de vil forvente å finne den mest sentrale informasjonen for å kunne drive med klimatilpasning. Så derfor har vannstandsnivåene eller returnivåene for stormflod som korresponderer med byggtekniske forskrifter og DSB sin veileder, de har fått en sentral plass her. Så de er lett tilgjengelige. Og de stormflodnivåene de kan kombineres med to ulike havnivåer. Det er havnivå i dag og havnivå i 2090 eller 2100. Og også her har vi fulgt anbefalinger fra DSB om å bruke øvre grense til klimascenariet RCP 85 som klimapåslag fram mot 2090. Så har vi også inkludert en glidebryter som kan settes 1-5 meter over middelhøyvann i dag, som er normalsituasjonen per i dag. Og den glidebryteren er velegnet til å kunne utforske mer ekstreme havstigningsscenarier, og innbyr til litt egen eksperimentering. For at tjenesten også skal være god å bruke for folk flest, så har vi valgt å gjøre den ganske enkel. Det er ikke så mange forskjellige vannstandsnivåer som kan visualiseres, og det er ikke noen analyseverktøy i det her nettbaserte innsynsverktøyet. Så i stedet kan profesjonelle brukere laste ned kartene fra GeoNorge-portalen og bruke dem i egne frittstående GIS-applikasjoner. Vi har valgt å la nedlastingen skje gjennom GeoNorge, for da vil brukerne finne kartene for havnivåstigning og stormflod på samme sted som mange andre geodata i Norge. For å lage kartene over berørte områder så har vi kombinert vannstandsdata med en terrengmodell. Og det er faktisk første gang at det blir gjort en landsomfattende kartlegging av denne typen basert på høyoppløselig terrengdata. De terrengdataene vi har brukt, de er basert på laserskanning fra fly. Det er altså den nasjonale detaljerte høydemodellen som ligger til grunn her. Og den har en romlig oppløsning på 1 meter og en gjennomsnittlig nøyaktighet på 26 cm.
Den nasjonale detaljerte høydemodellen den dekker per i dag ikke hele landet, og vi kan kun beregne kart der terrengmodellen er ferdigstilt. Men vi har et produksjonssystem som gjør at kartene i C-havnivå i kart, de oppdateres fortløpende etter hvert som nye områder blir ferdigstilt i terrengmodellen. Men hele Agderkysten er allerede laserskannet og dekket av C-havnivå i kart. Det som derimot er verdt å være oppmerksom på i Agder, er at ikke alle vannstandsnivåene har tilgjengelige kart. Og det gjelder de kartene som beskriver normal situasjon i dag, altså middelhøyvann per i dag, og også det som vil være normal situasjon med klimapåslag i 2090. For å kunne beregne de kartlagene, så trenger vi detaljert kunnskap om tidevannet, og det mangler vi vest for Lista. Så mellom Sola og Lista så har vi ikke kontroll på tidevannet og kan ikke beregne de kartlagene. Kartene for returnivåene for stormflod, de er likevel tilgjengelige også i områdene vest for Lista. Så er det jo viktig å være oppmerksom på at kartene og statistikken som presenteres ikke er eksakt kunnskap. Terrengmodellen regner vi som den største feilkilden til selve kartleggingen. Men så har vi også noen sånne små problemer når det gjelder statistikken over spesielt berørte bygninger. Altså objekter som befinner seg rett over havflata, slik som ja, vi har et stort antall sånne små hytter som står ute på pirer, og vi har også veier på bruer og undersjøiske tunneler. De har vi ikke greid å sile ut fra statistikken over berørte bygninger. Og det gjør at de tallene som presenteres nok er noe for høye. Så dette er et sånt uløst problem som vi fortsatt leter etter en løsning på. I tillegg så er effekten av bølger er ikke med i kartleggingen. Så skal jeg si litt om Agder. Disse søylediagrammene her, de gir en oversikt over berørte objekter i Agder. Og de er gitt for ulike vannstandsnivåer. Og for hvert vannstandsnivå så er det et par med søyler. Og venstre søyle representerer situasjonen i dag, mens høyre søyle representerer situasjonen i 2090. Og vi ser at for alle vannstandsnivåene og for alle typer objekter, så er det en betydelig økning fra i dag til 2090, og det er virkningen av klimatisk havstigning vi her ser. Som et eksempel, hvis man ser på antall berørte bygninger, så vil søylen for en 20-års stormflo i 2090 være betydelig høyere enn søylen for en 1000-års stormflo per i dag. Så det viser at en 20-års stormflo i 2090 vil ha større skadevirkning enn en 1000-års stormflo har i dag. Så jeg har tatt med et eksempel på et kart fra Agder, fra Lyngørsundet. Kartet viser potensielt berørte områder ved en 200-års stormflo per i dag. Lyngør er jo kjent for en veldig flott trehusbebyggelse og ble kåret til Europas best bevarte tettsted i 1991. Men vi ser på kartet her at En stor andel av trehusbebyggelsen faktisk er utsatt ved stormflo allerede i dag. Og her er også noen bilder fra Lyngør. Disse er fra 15. januar i år, og viser en stormflo som følge av ekstremværet Didrik, som hevet vannstanden med cirka en meter. Jeg er ikke kjent med at det var store skader i Lyngør
på grunn av stormfloder i vinter, men bildene viser jo at det er veldig lite å gå på. Og så kan vi tenke oss da at vi får et høyere havnivå i fremtiden, at havet stiger med 77 centimeter, og da vil jo en tilsvarende stormflod gi en vannstand godt opp på veggen, og også vanninntrengning i underetasjer. Så uten klimatilpassning så vil risikoen for skade ved stormflod vel øke betydelig i fremtiden i et sted som Lyngør, som har en stor bebyggelse tett på havet. Så for å oppsummere, for første gang så har vi gjort en landsomfattende kartlegging av berørte områder, bygninger og veier ved stormflod og høyere havnivå i Norge, basert på høyoppløselige terrengdata. Klimaservicetjenesten Havnekart er utviklet for både profesjonelle brukere og folk flest. Og minner igjen om at tjenesten gir ingen eksakt kartlegging. Den er velegnet til å identifisere potensielt sårbare og risikofulle områder. Men fortsatt er det sånn at lokalkunnskap og befaring i felt vil være viktig for å få presis kunnskap om de lokale forholdene. Det var det jeg hadde. Det er noen spørsmål. Jo, der er kommet inn et par spørsmål. Jeg kan ta det ene først, så veldig super om du svarer ganske kort på det. Men hva vil skje med havnivået etter 2090? Ja, altså de tallene vi har, de går jo bare frem til 2100 eller 2090 da. Så vi har jo ikke beregnet noen tall etter det. Men det er nok liten tvil om at havnivået, det vil fortsette å stige. Men hvor mye det vil stige, det har vi per i dag ikke presis kunnskap om for Norges del. Men heldigvis så forskes det mye på dette, og det er store beregninger som gjøres hele tiden, så jeg vil tro at man kan mer om en 5-10 år enn det man kan nå. Men for dette er jo beregninger. Ja, det jobbes jo med det. Og som jeg nevnte, så ble jo dagens tall publisert i 2015, og det begynner jo å også bli tid for å gjøre en oppdatering av dem, og kanskje vil vi da også se på havstigning lenger frem i tid enn 2100. Så er det kommet et spørsmål om dette med landnivåstigning, altså hvor mye stiger landområdene? Du nevnte at det var forskjell på regioner i Norge her, og hva med resten av verden, som ikke har hatt noe istid og ikke har blitt trykket ned? Ja, dette er jo litt spesielt for Skandinavia og Norge og Sverige og Finland. I Norge, eller langs norske kysten, så har vi den største landhevingen i Oslofjordområdet. I Oslo så stiger landet med 5 mm i året. På Sørlandskysten kanskje 1-2 mm per år. Så der er den størrelsesordenen. Og så er det jo, men det kommer jo ikke til å fortsette å stige landområdene i evig tid. På et eller annet tidspunkt har de vel steget det de skal, vil jeg tro. Ja, men i overskuelig fremtid så anser vi landhevingen som konstant. Ja, så er det et spørsmål til før vi går videre til Torun Brånå. Det er et nivå på bølgehøyde, det er vel fornuftig å få inn på et kart. Er det mulig å få det til? Ja, bølger er absolutt noe som burde vært med, men der har vi lite kunnskap her i dag. Og noe av utfordringen er at man kan gjøre lokale analyser av virkninger fra bølger, men det er en utfordring å få til en kystdekkende bølgehøyde, da, som å få frembrakt kunnskap for hele kysten. Det er krevende, men det er noe som absolutt mange etterspør, og som det må jobbes mer med for å få på plass. Flott. Tusen takk skal du ha, Christian. Og så er det jo sånn at man da kan logge seg inn på Kartverket. Du sa at dette var en gratis tjeneste, så det er kjempeservice. Og tusen takk skal du ha. Vi gjør det jo også sånn til at når vi er ferdige med dette webinaret i dag, så sender vi ut presentasjonene som er holdt, samt en lenke til videoen fra dette webinaret. Sånn at de som er spesielt interessert og har lyst til å sette seg dypere inn i det, kan gå inn og se der en gang til, og også gå videre på nettstedene til alle som holder innledning her i dag. Tusen takk skal du ha. Da er det Torun Brånå som skal innlede. Torun er jo da fagansvarlig for grønn finans i Kommunalbanken. Velkommen.
Og kommunalbanken, Toren, det jo landets største utlåner til kommunene. Og det gjøres jo veldig store investeringer i kommunene hvert år, landet over, og også i Agder. Og det kan du mye om, de investeringene der. Og du kan dessuten mye om dette med hva en strammere klimapolitikk, og også ny teknologi, kan komme til å bety for kommunenes investeringer og verdien av de etter hvert. Så den kunnskapen skal du dele med oss nå, så vær så god. Tusen takk, Anne. Takk for fin introduksjon, og takk for gode innledninger så langt. Nå har jo for det meste vært prat om den fysiske klimarisikoen fra de foregående innlederne i hvert fall. Men jeg tenkte at jeg skulle ta tak i det her med, som Lars-Henrik Hau innledet om, da, med klimapolitikk, en skjerpet klimapolitikk, og hva det vil ha å si for da særlig verdien på kommunene sine investeringer. Og så prater jeg her hovedsakelig om kommunene sine investeringer, fordi at det, og det er oss i kommunalbanken er mest opptatt om, men jeg vil tro at mye av det her vil gjelde for andre type langsiktige investeringer i bygg, anlegg og infrastruktur. Skal vi se. Du nevnte jo så vidt, Anne, at kommunalbanken er den viktigste utlåneren til norske kommuner. Og det er rett og slett det vi driver med. Vi er en statlig bank som er eid til Kommunal- og moderniseringsdepartementet, og som da har som eneste formål å finansiere kommuner og fylkeskommuner og en del selskaper, sånn fergeselskaper, veiselskaper osv., som er eid eller garantert for to kommuner og fylkeskommuner. Og kommunal sektor i Norge er jo en stor og viktig sektor, som Anna var inne på, som investerer for ganske store beløp årlig. Så det gjør jo at kommunalbanken er en av de største bankene i Norge, faktisk. Og så kan jeg jo bare nevne at vi har et eget låneprogram for grønne investeringer i kommunene, grønne lån, der vi da gir en lågere rente til de prosjekter som har en tydelig klima- eller miljøambisjon. Så der har vi finansiert mange spennende prosjekter over hele landet, er vi i Agder, slik som nye Tvedestrand videregående skole blant annet. Så jeg kommer ikke til å si noe mer om det nå, men ta gjerne kontakt hvis du ikke vil høre mer om det senere. Men nå skal vi da prate om kant klimarisiko, og da særlig den overgangsrisikoen som Lars-Henrik definerte det som, påvirker kommunene sine investeringer. Da jeg kalte denne sliden her fra Paris til Porsgrunn, for jeg klarte ikke å komme på noen kommune på P i Agder i forbifarten. Men poenget her er at klimapolitikken, den som Parisavtalen har sett rammen for, og som også kommer til å se at blir skjerpet i årene som kommer, den setter rammer for kommunene sine investeringer. Og et eksempel på det, som da tilfeldigvis er fra Porsgrunn, da, er fergesektoren. For så vidt fergesektoren overalt, men også har et konkret case her fra Porsgrunn. Det er da en 55 år gammel dieselferge skulle byttes ut nå i år. Og da valgte Brevik fergeselskap, som er da et av Porsgrunn kommune og Vestfold og Telemark fylkeskommune, å investere i en elektrisk ferge. Den er jo for så vidt finansiert med grønne lån hos oss. Og det som er på en måte viktig å ha med seg da, er at hvis den nye ferga som de kjøpe inn i år, EU skal være med oss i 55 år, da er oss i 2075. Og i 2075 så skal jo utslippene våre i Norge være helst nede i netto null. Det så oss jo på slidene til Lars-Henrik. Og det vil si at det er jo faktisk da en risiko å sitte med en ferge i for eksempel 2050 som går på diesel. Så det er det jeg har lyst til å formidle til dere i dag, at det å kjøpe inn en elektrisk ferge som kutter dieselforbruket kraftig, det er jo ikke bare liksom en bra investering for at kommunen eller fylkeskommunen skal nå sine klimamål, men det er en god investering fra et risikoperspektiv, fordi at den slipper å risikere å sitte der med skjegg i postkassa og en nesten flunk ny dieselferge om 10 år, hvis det da for eksempel ikke er lov
og drifte nærskiftfarten med fossile brensler. Og det her er jo den type problemstillinger ser oss for mange typer investeringer, og derfor så har oss lyst til å foreslå at den begynner å tenke litt stresstesting er jo på klimafeltet til kommunene sine investeringer. Og stresstesting, det vil jo si at den legger inn litt sånn de ekstreme ytterpunktene i en analyse, litt slik som banken gjør når du ber om boliglån, og banken sier at la oss se hvordan privatøkonomien din ser ut med en 5 prosentpoengs økning i renta. Så litt den samme tenkingen ønsker også at det skal bli tatt inn i de investerings, altså de vurderingene som blir gjort rundt store og langsiktige investeringer i kommunene. Og da handler det både om å ta innover seg de skal si, ekstreme tilfellene, eller ekstreme ytterpunktene på klimaendringer. Altså at den globale temperaturen, hvis man ser på det her worst case scenario, RCP 8,5, som har vært nevnt tidligere i dag, så ligger det jo an til en 3-4 grader kanskje, oppvarming mot slutten av århundret, som vil jo være dramatisk annerledes for de fysiske omgivelsene våre enn det klimaet vi har i dag. Så da er det jo viktig at de investeringene som bygges i dag, for eksempel bygg, skolebygg, omsorgsbygg og så videre, og som skal være med oss i kanskje 40, 50, 100 år, at de da er bygd på et tomt som tåler de klimaendringene, med materialer som tåler de klimaendringene, og så videre. Og det med å planlegge for et sånt worst case scenario, det er jo noe som allerede var nevnt, at det ligger inne i de statlige planretningslinjene og i DSB sine anbefalinger for planarbeidet, men det ligger ikke tilsvarende føringer for enkeltinvesteringer. Men vi mener at det kan være fornuftig fra et risikoperspektiv, og også tenke i de samme banene for enkeltprosjekter. Når det gjelder utslipp og klimapolitikk, så er jo utviklingen den at utslippene skal kraftig ned. Det hørte oss jo fra Lars-Henrik og så noen slider tidligere som viser at utslippene må reduseres dramatisk, halveres til 2030 og videre ned mot null i 2050. Og da er det også viktig å ha med seg at det er også den sommerperioden som de bygger som bygges i dag skal være med oss. Så fra et risikoperspektiv så mener vi at en EU må ta inn over seg at det vi bygger i dag må tåle å være med på den omstillingen til et nullutslippssamfunn. Hvis ikke så vil det innebære en risiko for at en må bygge om, gjøre om og ta store ekstra kostnader senere. Så er det jo slik at det er ingen til oss som vet akkurat hva verden ser ut i 2050 for eksempel, og det er ingen som vet akkurat hva klimapolitikken blir sjående ut, men den vil nok ramme sektorene litt ulikt. Og det begynner å sette kort og få en del pekepinnen på fra myndighetene. Klimakur kom jo for en stund siden, og et veikart til hva utslippet kan kuttes i ikke-kvotepliktig sektor. Miljødirektoratet lagde også en rapport som heter Kunnskapsgrunnlag for lavutslippssamfunnet for noen år siden, der denne figuren her er hentet fra, som jeg synes gir et fint bilde på hva de ulike utslippssektorene kan bli berørt da, hvis vi skal komme ned til altså dit vi skal i 2050. Og da er det to forskjellige scenarier for 2050 her. Det er et med 80% cirka reduksjon i midten, og så er det 90% reduksjon cirka lengst til høyre. Og her ser vi jo da at noen av de utslippskildene, utslippssektorene som kommunene enten har utslipp i selv, eller har virkemidler for, slik som transport, energiforsyning, bygg, avfall, de skal ganske kraftig ned. Og derfor så mener vi at de investeringene som blir gjort i dag, de bør jo da være et bidrag til at den kommer dit den skal. Hvis ikke, så innebærer det en risiko.
Så for å ta et eksempel, så har jeg sett på investeringstallene for avfallsinvesteringer I kommunene. Dette for hele landet aggregert, det ikke bare for Agder. Og der ser vi at investeringene I avfall, I det som kalles på kostradspråket for innsamling, gjenvinning og sluttbehandling av husholdningsavfall, det har gått opp de siste årene. Mens vi så ser på den her turkisblå linja som viser materialgjenvinningsgraden, så ser vi at den har faktisk gått litt grann ned. Og det har jo vært en trend over flere år for så vidt enn den grafen her viser også. Nå litt tidlig å si da, kan de her store investeringene I 2018 og 2019 vil slå ut på materialgjenvinningsgraden. Men jeg nok litt tvilende til om det nok til å nå de målene som satt I EU, som da den her rosa prikken, som man ser ganske, ganske høye. Og derfor så mener jeg også at det her må jo se oss ikke bare liksom som et tegn på at oss ikke når de målene som blir satt, men at det risikable investeringer, fordi at den kan bli nødt til å gjøre dem på nytt, kan bli nødt til å gjøre tilleggsinvesteringer I utsortering for eksempel senere for å nå de målene som satt, som vil gjøre at de investeringene som alt gjort da blir mindre lønnsomme eller ikke får den levetiden som man hadde tenkt. Da. Så det jo forskjellige typer problemstillinger som sagt som gjelder for forskjellige typer investeringer og jeg har ikke noen fasit her nå. Det noe godt og det jeg håper at dere som sitter I kommunene vil begynne å tenke på selv. Men noen eksempler på problemstillinger for forskjellige typer investeringer jo det som jeg har satt opp her. Altså for bygg og anlegg har de de beste mulige løsningene både for energibruken og for effekten, som jeg tror blir viktig fremover. For nye utbyggingsområder de tilrettelagt med mest mulig effektiv infrastruktur, best mulige løsninger med tanke på transport. Og det gjelder jo da både de kravene som kan komme fra myndighetene, men også de forventningene som oss som innbyggere etter kort har til at oss kan leve miljøvennlige liv og for eksempel ikke kjøre bil overalt. Da. For anlegg for håndtering og behandling til avfall og avløpsvann, det så oss jo litt på førre sliden. De anleggene bygd for å utnytte ressursene maksimalt sirkulært. Dermed sirkulær økonomi kommer jo som en kule og vil jo treffe kommunesektoren. Og for kjøretøy vurderer oss verdien I annenhåndsmarkedet, altså den dagen oss eventuelt skal videre selge de bilene og kjøpe inn. Hvis vi kjøper inn fossilbiler I dag, og det kommer et forbud mot fossile kjøretøy fra 2025 for eksempel. Og oss I Kommunalbanken jobber jo med det tema her fordi at oss har en egen interesse I at kommunene håndterer klimarisiko på best mulig måte, slik at de gode låntakere hos oss I fremtiden. Og for å bidra til det så har oss da logget de her nettsidene som Anne reklamerte litt for helt innledningsvis. De ligger da som sagt på klimarisiko.kommunalbanken.no og ser slik her ut per nå. Så der ligger det jo blant annet, som Anne sa, en oversikt over klimagassutslippet og fordeling til dem per kommune, og jo historikken over litt tid. Og der har jeg også da lagt inn klimamålet. Så for eksempel for Sandefjord da, kommune, så har jeg lagt inn hvis Sandefjord skal kutte sin utslipp tilsvarende de nasjonale målene I 2030 og 2050, hvordan ser det ut sammenlignet med dagens nivå. Jeg så det kom et spørsmål her om hvor store utslipp oss har per innbygger I dag, og det vil du også da kunne finne ut av på de siden her, per kommune, riktig nok. Men så jobber vi med en ny versjon til den nettsiden her, som blir veldig fin, og som vi håper å slippe nå I løpet av noen måneder. Der oss blant annet skal få oppdatert den med ny kommunestruktur, fordi den gamle siden har fortsatt den gamle kommunestrukturen. Og så legger oss inn flere datakilder, og skal legge inn en veileder om klimarisikohensyn I investeringer. Så det jo egentlig det jeg også pratet om I dag.
innspill til kant klimarisiko kan tas inn I strategiske dokumenter og prosesser, altså planarbeid og så videre I kommunen. Og så blir det egne sider for fylkeskommuner. Helt til slutt så tenkte jeg vil bare vise litt det med at oss har en egen interesse til at klimarisiko blir håndtert blant våre kunder. Det handler jo om at oss får stadig flere spørsmål fra finanstilsynet, fra våre investorer, om kan oss håndtere klimarisiko I vår utlånsportefølje, altså I våre utlån. Og for at oss skal kunne svare på det, så må oss jo vite kan kommunene håndtere eller eksponert for klimarisiko. Så derfor så jobber vi oss på bakrommet med å modellere klimarisiko på enkelt kommuner. Så det her bare en veldig sånn overordnet eksempel på det. Men tanken her at vi skal få en klimarisikomodell som vi kan legge inn I de vanlige liksom, kreditvurderingene vi gjør til kommunen. Og ta det inn I den dialogen som vi har med kommunen som våre kunder. Så med det så håper jeg å gi dere som jobber med klima I kommunene litt drahjelp I og med at banken da plutselig kommer og prater om klima. Så for å oppsummere, strammere klima- og energipolitikk det påvirker lønnsomhet og levetid på investeringer, og det gjelder også kommunene sine investeringer. Og derfor så mener jeg også at dagens investeringsbeslutninger bør stresstestes mot en fremtid med både strengere krav til energieffektivitet og utslipp, høyere energipriser, CO2-priser, forventninger fra innbyggerne om å kunne leve mer klimavennlig liv, og så videre. Og så, sist men ikke minst, altså at klimarisiko sammensatt. Og selv om vi også prater mest om overgangsrisiko knyttet til investeringer her nå, så er det veldig viktig å se det I sammenheng med den fysiske klimarisikoen og behov for klimatilpassning. For det å bygge et veldig energieffektivt plusshus I en flomsone, det fortsatt dårlig risikohåndtering. Så det var det, Anne, som jeg hadde tenkt å si. Ja, tusen hjertelig takk skal du ha, Torunn. Anbefaler, som nevnt før, de sidene til kommunalbanken. Så var det et spørsmål som dukket opp her, og det gjaldt hvor mye CO2 slipper vi per innbygger ut I dag. Og tallet for 2018 kan du finne på Klimavakten, som energi og klima har, det nettstedet vårt. Der var det simpelthen sånn at I verden var gjennomsnittet 4,8 tonn CO2 per innbygger. I EU var det 6,9, I Kina 7, I Norge var det 8,3 tonn per innbygger, I USA var det 16,6. Så der har de den største jobben å gjøre, men alle land og regioner har en kjempestor jobb å gjøre her. Så takk skal du ha, Torunn. Da skal vi gå rett videre til neste mann, og bare fortsette å sende inn spørsmål, så prøver vi å svare underveis. Da var det Eivind Junker som har logget seg på her. Du skal snakke om noe av det som Lars-Henrik var inne på, nemlig dette med ansvar for å betale og reparere skadene som kommer av klimaendringene. Både fysiske skader, men også andre tap man måtte ha. Og dette jo veldig viktig for kommunene, fordi at de sitter jo ikke på en sånn helt ubegrenset pengesekk. Tvert imot så det mange spesielt mindre kommuner som ikke har veldig mye å rutte med, og her gjelder det simpelt å passe på. Just blir viktigere også når det gjelder klima. Klimaendringene har jo allerede kostet dyrt, og I dag skal vi lære om hvilket ansvar det offentlige har for tilstrekkelig klimatilpassning, og du skal innlede om dette. Du heter Eivind Junker, og du første amanuensis ved Fakultet for samfunnsvitenskapelig kunnskap ved Nord Universitet. Så vær så god, Eivind. Tusen takk, Anne. Tusen takk til Klimastiftelsen og Kommunalbanken og Klimapartnere for invitasjonen og muligheten til å prate litt om juss. Skal man jo spørre seg hva en jurist har I et selskap å gjøre. Klimarisiko og klimatilpassning handler jo I veldig stor grad om å forebygge og redusere problemene som kan oppstå på grunn av klimaendringer. Men så det jo sånn som både Lars-Henrik hintet til, og som du nevnte noe, Anne, at noen ganger så går det galt, og det en erkjennelse som vi også må ha med. Deler av jussen knyttet til dette handler også om å forebygge skadene og lage regler og rammeverk som gjør at påvirkningen på samfunnet blir minst mulig.
Men det jeg skal snakke mest om i dag, det litt sånn avansert form for svarteper, nemlig hva som skjer når noe faktisk går galt, og hvem som sitter med regningen da. Og sånn sett så den illustrasjonen som brukt for dette arrangementet symptomatisk illustrerende. Vi ser jo en hel rekke med forskjellige hendelser på bildet. Ting som går galt, traktor som havner i elva, og avlinger som går i stykker, og elbiler som mangler strøm, og bruer som detter ned. Pussig nok så ser det ut til at det kun to ting som klarer seg godt, nemlig rettssystemet og flytrafikken. Så får vi se om det da slår ut på den måten. Men altså det jeg skal prate om er ansvarsrisiko. Det er en del av den litt større søksmålsrisikoen. Det har også vært en utvikling på området her med hva man kan bruke som grunnlag for søksmål og rettergang. Og Mark Carney, som Lars-Henrik nevnte, var en av pionerene på det området. Han definerte blant annet ansvarsrisiko i 2015, og den er også godt forklart i rapporten fra Klimastiftelsen som kom i 2018. Regjeringen bestilte også en NOU, en rapport om klimarisiko, som kom på senhøsten, tidlig vinteren i 2018. Der står det også en god del om disse ulike typene søksmål som kan ha forbindelse til klima, klimapolitikk, klimatilpasning og klimarisiko. Vel verdt å sjekke opp, sammen med oversikten til Columbia University over globale klimasøksmål. Men det er også det store bildet. Det jeg skal konsentrere meg om, det er den ansvarsrisikoen. Og den biten av det rettslige terrenget handler da om erstatningskrav for beslutninger eller mangel på beslutninger som på en eller annen måte kan knyttes til klimapolitikk eller klimaendringer. En ganske bred definisjon, men det vi i praksis snakker om er erstatningssøksmål, erstatningskrav. Og i jussen så er det tre grunnleggende vilkår for at man skal være erstatningsansvarlig. De tre elementene er at man må ha et eller annet rettslig erstatningsgrunnlag, en regel som sier at man er ansvarlig for et eller annet. Man må ha en skade på den andre siden, eller tap på et eller annet vis, og det må være en tilstrekkelig sammenheng mellom det grunnlaget som reglene oppstiller, og den skaden som har skjedd, eller det tap man har hatt. I offentlig sammenheng så vil jo dette da være knyttet til beslutninger eller mangel på beslutninger, og det er det som er grunnlaget da for den lille innledningen min i dag. Så når vi da ser nærmere på grunnlaget, hva som kan være grunnlaget for at et offentlig organ kan bli erstatningsansvarlig, så er det knyttet til vedtak. I et vedtak så har man vanligvis tre komponenter. Man har en hjemmel, en lov eller en forskrift som sier at man kan vedta noe eller ikke kan vedta noe. Det er alltid en saksbehandling, og det offentlige er vant til å forholde seg til saksbehandlingsregler. De fleste rettsområder har ganske detaljerte saksbehandlingsregler for hvordan man skal opptre når man skal fatte et vedtak. Og siste komponenten i et vedtak er jo hvilke fakta man bygger på. Spørsmålet når man da skal vurdere ansvarsrisikoen i en klimasøksmålsak er om det offentlige, om organet, om beslutningstakeren har gjort det som kreves, det som er nødvendig, innenfor disse tre delene av vedtaket. Og for at dette skal bli noe mer håndfast, ikke kun en teoretisk juridisk utredning, så tenkte jeg å bruke et eksempel. Det er det så langt ferskeste eksempelet fra rettspraksis om en sak som har klimatilknytning eller klimarelatert skade. Det var en dom fra 2018 fra Kvam i Gudbrandsdalen, som da dreide seg om flom. Og et av bildene til Lars-Henrik viste samme skadehendelse. Dette var da et hus i Kvam sentrum, som ble først rammet av pinseflommen i 2011. Så gikk det et par år, og de bygde opp huset igjen på samme tomten. Og så gikk flommen en gang til i 2013. Og da hadde Gjensidige, forsikringsselskapet, fått nok. Så da sa de til Nord-Fron kommune at dette her, det synes vi blir litt for drøyt.
Vi vil at dere betaler kostnadene vi har hatt i denne forbindelse. Saken, den, altså dette er da den tapsdelen av ansvarsbildet. Åpenbart et stort tap, og forsikringsselskapet ønsket da at kommunen, som var den som ga tillatelse til å bygge opp huset igjen, dekka deres utgifter. Spørsmålet her var i stor grad om det var en tilstrekkelig sammenheng mellom ansvarsgrunnlaget og skaden som har skjedd. Dette er et kart over Kvam sentrum, en vakker liten bygd i Gudbrandsdalen. Som dere ser nederst, så går jernbanen og E6-en forbi, og nordover da på kartet så går det en elv, det vil si den renner sørover ned mot Lågen, og som dere ser så er det ganske bratt terreng. Dette er en altså elva som går rett sørover, er Vekleåa, sikkert ikke helt korrekt uttalt, men i hvert fall en elv hvor det har vært kjent flomproblematikk, og den har vært både vedlikeholdt og plastret i flere omganger. Helt tilbake på 30-tallet så gjorde både kommunen og lokale store arbeider for å holde elva trygg mot flom. Men det har da vært en bygging rundt elva, og også dette huset som da er markert med en rød prikk, som var skadelidt i saken, har da vært skånet for flom i ganske mange år. Spørsmålet var ikke knyttet til den første flomhendelsen, det var da dekket av den såkalte naturskadeforsikringen som vi har i Norge. Det som var saken i rettsapparatet var om kommunen burde sagt nei etter den første flomhendelsen i 2011, og ikke tillatt å bygge opp på samme tomt. Her har jeg tatt ut flyfoto fra det aktuelle huset. Øverst til venstre så ser dere da hvordan huset lå og elva så ut før 2011-flommen. I 2010 er det bildet tatt, og det er knapt som man ser elva innimellom trærne på høyre siden av bildet der. Det ser veldig idyllisk og vakkert ut, og så går man over til øverste høyre bildet, hvor pinseflommen har vært på ferde og rydda både elvebredder og fylt opp hagen til huseieren med grus og rusk og rask. Nede til venstre så er det huset bygd opp igjen, omtrent på samme sted. Og elva, som dere ser, er rydda og plastret litt, og det er påbegynt en del utbedringsarbeider for å hindre at det samme skulle skje igjen. Dessverre så gikk det jo da bare et års tid før flommen slo til igjen. Nederst til høyre så ser dere hvordan det så ut etter 2013-flommen, og igjen så er hagen full av elvemasser og rusk og rask, og da hadde Gjensidige altså fått nok. Saken, den gikk først i Nordfjord tingrett, og ble deretter anka til lagmannsretten. I tingretten så vant kommunen, altså ble frifunnet. Gjensidige ble fortsatt sittende igjen med regninga, og i lagmannsretten så kranglet de videre. Og for dere som da husker tilbake et par minutter til den oversikten over vedtak i offentlige sammenhenger, hva som kan være galt, så vil dere kanskje kjenne igjen argumentene som partene brukte. For forsikringsselskapet, de sa for det første at loven krever sikkerhet, altså hjemmelen. Kommunen hadde ikke hjemmel til å gi den byggetillatelsen som de ga. Loven krever at det skal være sikker byggegrunn, så tilstrekkelig sikkerhet mot fare eller ulemper. Det mente forsikringsselskapet at var brutt. Dessuten mente forsikringsselskapet at kommunen hadde gjort for dårlig utredning. Hvis de bare hadde undersøkt litt bedre, så ville de funnet ut at her var det ikke trygt. Og sist så var det kjent på vedtakstidspunktet at det var en høyere risiko, sånn at de ville da hatt, de bygde på uriktige fakta når de ga den tillatelsen til å bygge. Og det å bygge på feil fakta er i seg selv en mulig grunn til at vedtaket da blir ugyldig og kan være en erstatningsgrunn. Kommunen på den andre siden mente at denne regelen i planbygningsloven om sikker byggegrunn er en dynamisk regel som må tilpasses forventninger,
og ikke en absolutt regel som må håndheves likt i alle tilfeller på alle steder. De mente at det var tilstrekkelig sikkerhet fordi det hadde vært et hus der, og partene var kjent med at det kunne være en flomrisiko og så videre, sånn at de unnskyldte seg med det. Videre så mente kommunen at de hadde gjort det som kunne forventes. De hadde hatt en tilstrekkelig saksbehandling og kommet frem til at de oppfylte kravene, og dermed var det godt nok. Dessuten så mente de at selv om de hadde undersøkt, så var den kunnskapen om flomrisikoen såpass ukjent og utilgjengelig at de uansett ikke ville fått den informasjonen de trengte. Og sist men ikke minst, så mente de at huseier også kunne lastes for dette, for han måtte da vite. Det som da er oppsummeringen og status på dette området er lagmannsrettens konklusjon. De bygger også på tidligere høyesterettsdommer som gjaldt tilsvarende problemstillinger. Og spørsmålet er om kommunen var aktsom. Og normen som er oppstilt er en sånn form for litt sånn juridisk lyrikk, forsvarlig ut fra den på søknadstidspunktet tilgjengelige kunnskap. Det vil være en konkret vurdering hva kommunen har gjort og hva kommunen har bygd på når de gjør sitt vedtak. Der må man legge vekt på både kjente fareindikatorer. Er det et sted det er kjent flomproblematikk eller rasproblematikk? Har man faktisk vært ute i terrenget og undersøkt? Hvilke råd og anbefalinger har kommunen og tiltakshaver fått fra fagorganer og andre? Og sist, men ikke minst, så er det også lagt noe vekt på tiltakshavers kunnskap. Kommunen kan antageligvis komme litt billigere unna hvis tiltakshaver går inn med full kunnskap om den potensielle faren. Det er veldig, veldig kort om ansvarsrisikoen for kommuner. En siste liten notis som jeg har lyst til å ta med, fordi den er veldig tidsaktuell, er dette klimasøksmålet som pågår. Litt annen form for søksmål, men verdt å merke seg. Natur og Ungdom og Greenpeace saksøkte staten for tildeling av oljeboringstillatelser fordi de mener det er i strid med grunnlovens rett til et godt miljø. Den har også gått turen gjennom tingrett og lagmannsrett og skal nå behandles av Høyesterett i starten av november, og kan være en indikator på hva som kan komme også mot kommuner og andre offentlige organer i tiden som kommer, nemlig at organisasjoner eller privatpersoner går rettens vei for å få kjent beslutninger ugyldige på grunn av klimaaspekter. Og da blir plutselig den saksbehandling av saksgangen og hvilke hensyn som vektlegges veldig mye viktigere. Det var kort om søksmålsrisiko og ansvarsrisiko spesielt. Ja, her er det jo mye å passe på da, for kommunepolitikere og folk som hva skal jeg si, har investeringsbeslutning og lederansvar. Så dette skulle vi egentlig ha hørt på en hel time, og det er kommet inn et par spørsmål til deg som også gjelder Norge som eksportør av olje og et par andre spørsmål. Så jeg foreslår at du nå tar oss og svarer på de hvis du har tid i chatten, så kan vi sende ut svar. Ja. Da kan vi sende ut svarene, vi sender ut foilene her og så videre til alle som er påmeldt i dag. Tusen takk skal du ha. Vi skal om litt snakke med to som representerer næringslivet. Før det skal vi innom Ane Hagen Kjørholt, men jeg vil bare nevne det med næringslivet, fordi at når man snakker om klima og klimarisiko, så er det jo også veldig viktig å ha med de som faktisk skal stå for verdiskapingen i et lavutslippssamfunn. Så de pleier vi alltid, både Kommunalbanken og Klimastiftelsen, å sørge for å ha med, og de skal vi ha en samtale med på slutten av dette webinaret. De representerer to fremoverlente bedrifter på Sørlandet. Men så skal vi ta den globale innfallsvinkelen, og den skal du komme med, Ane Hagen Kjørholt, for temaet er nemlig klimaendringer i andre land. Hvordan vil Norge bli påvirket? Du er seniorrådgiver i seksjon for klimatilpasning og lokale klimatiltak i Miljødirektoratet, og da sier jeg bare til deg, vær så god, dette har gledet meg til. Tusen takk for det, tusen takk for invitasjonen. Lars Henrik var inne på det her temaet så vidt i innledningen om ulike klimarisikoformer. Jeg skal snakke om et aspekt ved det her som kanskje ikke helt får den oppmerksomheten som det fortjener når vi snakker om klimarisiko og klimatilpasning.
nemlig grenseoverskridende klimarisiko, eller det som går på konsekvenser, mulige konsekvenser for Norge av klimaendringer I andre land. Først bare litt om bakgrunnen for at jeg skal snakke om det her. Miljødirektoratet, vi har ansvar for å koordinere det nasjonale arbeidet med klimatilpassning. Det en rolle som vi forvalter på vegne av Klima- og Miljødepartementet. Og vi jobber med utgangspunkt I det nasjonale målet om at Norge skal tilpasses til og forberedes på klimaendringene. I det så kunnskapsgrunnlaget veldig sentralt. Hvordan blir klimaendringene framover? Hva slags konsekvenser vil det få for norsk natur og samfunn? Vi har jo fått, som det også, som vi har fått demonstrert allerede I dag, så det veldig mye kunnskap her. Vi har ikke minst fått et forbedret kunnskapsgrunnlag om klimaendringens effekter I Norge gjennom opprettelsen av Norsk Klimaservicesenter for noen år tilbake. Og vi har også stadig mer kunnskap om konsekvensene for samfunnet som helhet og I ulike sektorer og for forskjellige aktører. Og hva skal jeg si, tradisjonelt eller tidligere så har det gjerne vært mest fokus på det som går på konsekvenser av direkte konsekvenser som treffer I Norge og gjerne relatert til naturhendelser, naturendringer. Men man ser etter hvert både globalt og her I Norge at det blir mer fokus også på mer oppmerksomhet på helhetsperspektivet, på mer indirekte aspekter og de komplekse sammenhengene som mellom ulike påvirkningsfaktorer og risikoaspekter når vi snakker om klimaendringer. Og I det bildet her så kommer da verden utenfor oss inn. Det et område som jeg sa får kanskje litt for liten oppmerksomhet I forhold til den betydningen det har og kan få. Og vi trenger mer kunnskap på feltet. Og vi I Miljødirektoratet for noen to, begynner å bli nesten tre år siden, tok et steg I retning av mer kunnskap på det her ved at vi bestilte en utredning på området. Det var EY, konsulentselskapet EY som gjorde arbeidet, og vi ga rapporten tittelen utredning om konsekvenser for Norge av klimaendringer I andre land. Så det utgir seg ikke for å være noe mer enn det det. Denne utredningen kom I 2018, og den en bredt anlagt analyse som tar for seg mulige konsekvenser gjennom Norges tilkoblinger til andre land, fordelt på seks definerte påvirkningskanaler. Vi så på handel, finans, land og havbruk, infrastruktur, geopolitikk og mennesker, som her refererer til en samlekategori for turisme, helse og migrasjon. Og så har man da innenfor hvert av de her områdene sett på hvilke land Norge koblet til, hvordan de landene igjen påvirkes og sårbare for klimaendringer, og hvordan det igjen berører ulike samfunnsområder, sektorer og aktører I Norge. Og I det bildet her så var det både risiko forstått som negativ eller nedside, men også mulige positive muligheter. Som ble vurdert. Denne rapporten laget på nasjonalt nivå, så vi ikke sett på spesifikt hvordan det rammer lokalt, men det jo det her vil jo også være mye gjeldende lokalt. I analysene så gjorde man en avgrensning til fysiske klimaendringer, sånn at det her med overgangsrisiko har ikke vært en del av analysen. Det ble brukt det middels scenario fra klimapanelet, RCP 6,0, hvor man forventer en temperaturøkning mellom 2 og 3,5 grad fram mot slutten av dette århundret. Og det her var bare sånn at det sagt, det var ikke en ny forskning. Det ble brukt eksisterende kilder både fra både akademisk litteratur og grå litteratur. Her noen bilder som forsøksvis illustrerer noe av bredden I påvirkninger som kommer
for Norge som følge av klimaendringer i andre land. Noen av disse konsekvensene vil slå ut akutt, mens andre er mer et resultat av langsiktige endringer over tid. Så noe av det som rapporten peker på er det her med verdens samlet produktivitet som klimaendringene vil bidra til å svekke. Og her er Norge sårbar. Vi er en liten økonomi, en liten åpen økonomi som er i stor grad avhengig av handel inn og ut, og vi er dermed utsatt for risiko gjennom denne handelskanalen. Blant annet klær og tekstiler, varer som produseres i sårbare land. Her kan det bli dyrere import, og man har også pekt på risikoen for dyrere import og svekket tilgang til matvarer på grunn av svekket eller endret jordbruksproduktivitet globalt. Kaffe, kakao kan bli vanskeligere tilgjengelig dyrere. Frukt og grønt som er importert kan bli dyrere. Og det igjen kan man tenke seg at kan ha betydning for eller negativ betydning for folkehelsa i Norge. Import av soya er noe som ofte trekkes fram, hvor både husdyrnæringen og oppdrettsnæringen i Norge vil kunne rammes. Innenfor finans så er norske investeringer i utlandet, både i direkte eiendom og i aksjer, utsatt for grenseoverskridende klimarisiko. Vi så på Arktis, hvordan ismeltingen kan åpne nye handelsveier og dermed gi nye handelsmuligheter for Norge i asiatiske land. Samtidig så er det jo en risiko her for at skipstrafikken kan gå ut over sårbar natur, og det kan også bli representert et økt behov for beredskap i de her områdene. Tørke og flom og ekstremvær i sårbare land, det kan gi økt behov for nødhjelp og kriserespons i Norge, og klimaendringene kan også bidra til å forsterke konflikter flere steder, som igjen kan få betydning for migrasjonsbildet globalt, og således også påvirke oss i Norge. Og på helsesiden så har man sett på at klimaendringene kan bidra til økt utbredelse av smittsomme sykdommer flere steder. Og hvis man ser på Norge, så er det kanskje primært nordmenn på reise som da kan være utsatt for økt smitterisiko. Men det er også pekt på at import av matvarer kan bringe med seg smitte. Jeg har tatt med et bilde av et turistmål fra hjembyen min også. Det er pekt på i denne rapporten at Norge kan bli et mer attraktivt reisemål, både for nordmenn og utlendinger som følge av varmere temperaturer på sørligere breddegrader. Så man ser at det her er det ulike konsekvenser som er pekt på i denne rapporten. Og så er det viktig å si at både de eksemplene jeg har nevnt her er ikke uttømmende for det som vi så på i utredningen, men så er utredningen i seg selv heller ikke hverken uttømmende eller presis på noen måte når vi snakker om de tingene her. Det ligger i sakens natur at her er det mye usikkerhet i mange ledd. Men, og vi kan ikke nødvendigvis si helt nøyaktig hvordan, når, hvem som blir rammet av klimaendringer i andre land, grenseoverskridende klimarisiko. Men det overordnede bildet er likevel veldig klart. Dette er noe som rammer oss, og som kommer til å ramme oss enda tydeligere fremover. Vi har jo også sett litt av det her med hvor sårbar vi er i den globale verden nå helt nylig. Konsekvensene som er sett på i denne utredningen er oppsummert i tre U-er. Man ser at det blir mer usikkerhet i handel og matforsyning. Det blir mer uforutsigbarhet i finansmarkedet og infrastrukturnettverk. Og det blir mer ustabilitet i global sikkerhetspolitikk og migrasjonsstrømmer. Og som det har vært sagt her flere ganger, så skjer det mye på dette området. Skulle jeg gjerne hatt litt mer oppdaterte lysark selv.
For det om mye skjer, så ser vi at det fortsatt et behov for mer kunnskap på dette feltet, og ikke minst når det gjelder det med hvordan klimaendringer i andre land vil arte seg lokalt. Og jeg snakket om det også sist jeg var invitert til å snakke om det her med grenseoverskridende klimarisiko, så snakket jeg litt om at vi i Miljødirektoratet jobber i oppfølgingen av NOU-en om klimarisiko, som også har vært nevnt her. I oppfølgingen av denne NOU-en så jobber vi nå på oppdrag fra Klima- og Miljødepartementet med å se nærmere på hvordan klimarisiko arter seg for kommuner. Og da er det både fysisk risiko og overgangsrisiko, og det her med grenseoverskridende risiko vi ser på. Dette er et arbeid som er pågående, men jeg tror ikke at jeg tror ikke det er å røpe statshemmeligheter hvis jeg sier så mye som at det er fortsatt et stort behov for kunnskap, innsikt og bevissthet om det som går på grenseoverskridende klimarisiko. Både i kommunene og ellers. Og det er heller ikke mange kommuner som jobber systematisk med overgangsrisiko. Vi har hjelp fra eksternt hold, og vi har en bredt sammensatt referansegruppe også i dette arbeidet vårt, så vi ser jo at det er mange aktører som har mye kunnskap og som er engasjert. Så her er nok et felt som vil fortsette å utvikle seg raskt. Og jeg håper at jeg også vil kunne si mer enn bare noen få stikkord om det arbeidet vårt også etter hvert. Jeg ser at tida går her, Anne. Jeg har bare helt til slutt lenka til denne rapporten vår, for dem som vil se nærmere på den. Og så fikk vi også en oppfølging der vi så på hvordan det her håndteres i et utvalg av andre land. Så hvis noen er interessert i å se nærmere, så er dere hjertelig velkommen til det. Takk. Ja, tusen takk skal du ha, Ane. Du er også hjertelig velkommen tilbake når dere er ferdige med dette arbeidet, for det må vi også da få mer innsikt i. Her kommer det jo nytt stadig vekk, så vi må ha samlinger som dette stadig oftere i Norge, sånn som jeg oppfatter det, for at Absolutt. Man skal kunne henge med i svingene, både på det du snakker om, og også det som Juncker snakker om nå med ansvar og så videre. Så la oss se på dette seminaret her i dag som smakebiter på veldig viktige temaer som kommer til å bli viktigere for hver dag som går. Tusen takk skal du ha. Da legger vi ved presentasjonen din, og vi sender ut videolenken fra dette møtet, sånn at de som vil kan gå inn og se nærmere også på de rapportene som du snakket om nå. Da skal vi videre til næringslivet, for næringslivet leder jo an, og vi skal ha eksempler fra Agder i dag. Noen går foran mer enn andre, det vet man jo ellers i samfunnet også, og denne gangen skal vi snakke om Klimapartner Agder og to av de som er medlem der. Og Klimapartner Agder er faktisk Norges aller eldste avdeling av klimapartnere, etablert i 2009, og inspirerte da resten av landet til å etablere tilsvarende, så nå er nesten alle fylkene i Norge dekket med sin egen avdeling av klimapartnere. Så takk til Klimapartner Agder for det arbeidet der, pionerarbeidet egentlig. Og Klimapartner Agder, de har jo sitt hovedprosjekt i å elektrifisere Agder, og har identifisert et stort potensial for å gjøre nettopp det. Og da har vi med, håper dere er kommet inn nå, Kjetil Ugland fra ASKO, og Gudmund Sydnes, har dere kommet dere inn i filmen her? Skal vi se. Er dere på vei inn, sånn at dere kommer inn i... som en filmbit her. Der har vi i hvert fall deg, Gudmund. Så venter vi på Kjetil fra ASKO etterpå. Hører du meg greit? Jeg hører deg. Kan du høre meg? Ja, det kan jeg. Veldig hyggelig å se deg her. Og vi har jo snakket litt om dette med at klimarisiko og klimaendringer, også, man må jo tenke på verdiskaping også. Man må tenke på at en del ting man har drevet med frem til nå skal man ikke tjene penger på. En del type energi skal man ikke bruke veldig mange tider frem i tid. Da må man finne andre ting å leve av og bruke som energiform også. Og du jobber i Grindstad, avdeling Agder, og du må først bare to setninger. Dere er med i Klimapartneret. Hvilke prosjekter er det dere i Grindstad Agder jobber med nå? Vi etablerte oss jo i Arendal for ca. et år siden i Grindstad Energy, og det er klart vår forretningsidé er jo nettopp dette som man har vært inne på her tidligere, nemlig også å være en leverandør av desentralisert fornybar energi til bedrifter på Agder.
Og vi spesialiserer oss jo da innenfor sol og det som vi kaller for industrivind, nemlig mindre vindkraft i nærings- og industriområder, og da primært på Agder og på Vestlandet. Ja, hva snakker du? Snakker du om vindkraft her? Det har vært mye, hva skal jeg si, det er mye diskusjon rundt vindkraft, men vindkraft er jo mye forskjellig, og så vidt jeg skjønner snakker dere om litt mindre vindmøller kombinert med næringsbygg og sol, er det det? Ja, det er helt riktig. Altså, vi ser det er en veldig polarisert debatt om vindkraft nå, og det er mange grunner til det. Vi bygger vindkraft, som sagt, i nærings- og industriområder. Samtidig så er det jo sånn at en del av debatten rundt vindkraft har vært knyttet til bruk av energiloven versus bruk av plan- og bygningsloven, og vi kjører jo parallelle planprosesser med kommunene, altså at vi forholder oss til arealplanen til kommunene ved å søke om reguleringsendring samtidig som vi søker om konsesjon etter energiloven. Og for det tredje så er det jo dette med eierskap til kraft, de fornybare energiressursene våre, hvor vi nå har etablert økonomiske modeller for å kunne tilby lokalt eierskap, medeierskap i kraftproduksjonen, da, både fra sol og fra vind. Og så er det jo noe med dette at prisen på solenergi og vindenergi har gått kraftig ned, altså det å skulle investere i dette her, sånn at det skjer jo mye på bare få år. Har du fått mange interessenter? Ja, det har vi. Vi ser mange bedrifter som ønsker også å fokusere på sin kjernevirksomhet, og hvor vi da kan tilby kompetanse både på utvikling, bygg og drift av desentralisert fornybar kraft til bedriftene. Og ikke minst dette med klimarisiko, det er klart det at kraftinfrastrukturen vi har i Norge, altså sentralnettet og regionalnettet, er jo veldig sårbart overfor den økte risikoen som endringer i værbildet, altså mer ekstremvær vil gi. Det merker vi jo her på Agder hvert år, hvor Agder Energinett jobber hardt med å holde linjene åpne, for å si det sånn, sånn at vi tror at det å desentralisere kraftproduksjonen vil være viktig. Du, da skal vi takke for det. Vi kan snakke litt mer med deg etterpå, men vi har fått inn en travel mann, Kjetil Ugland. Du jobber jo i ASKO Agder, og med alt som har med transport å gjøre, og du har mange ting på tapetet senere i dag, så la oss gå i gang med en gang. Dere har jo, hva skal jeg si, ASKO, både nasjonalt og regionalt, har jo valgt å gå i gang med mye av det som etter hvert kanskje blir et pålegg fra myndighetene, men dere har altså valgt å bruke ganske store midler på å lage deres egen energi, og også gå løs på transportsektoren. Fortell hva dere gjør i Agder nå når det gjelder å på en måte kutte utslipp fra transport. Ja, først og fremst så er vi jo bærekraftige på alt annet enn transport. Vi har jo vindmøller og solceller og det som er. Men det vi ser på nå er jo transporten som er vår store neste oppgave, og der skal vi bli bærekraftig innen 2026. Så vi jobber med prosjektet nå med å kartlegge hva vi har av elektrisitet tilgjengelig, og det er jo ikke nok. Vi skal kjøpe 3 lastebiler neste år og fortsette frem til 2026 med å bytte ut alle de 26 lastebilene. På de bilene som går langt, så vil vi ikke klare å bruke elektrisk. Der må vi over på hydrogen, og vi ser på det som et prosjekt i samme sammenheng. Dette er veldig inspirerende, fordi at det er mange som ikke har kommet halvparten så langt, og også har ikke det offentlige stilt så strenge krav som på en måte dere legger frem for dere selv. Da. Det krever mye av dere selv. Men hvis du ser det sånn som et inspirerende element, dette koster jo en del penger for dere. Hvordan går diskusjonene på en måte i et selskap når man bestemmer seg for å gå foran, ta store utgifter og gjøre det skikkelig for å etablere seg ordentlig inn i fremtiden? Det må ha vært noen diskusjoner internt. Vi har jo en veldig energisk og interessert eier, som når vi bestemmer noe, så går det aldri lang tid før det skjer noe. Altså det er en veldig gøy bedrift å være i. Det er fantastisk. Når vi investerte i solceller, så var det bare ja med en gang. Og når vi ville utvide solcellene, så var det ja med en gang.
Vi har sett på biogassbiler, det ikke noen fyllepunkter på Sørlandet, men elbiler det bare å handle inn, og det koster jo selvfølgelig mer enn vanlige biler. Men det kan jo bli en fordel da, i senere tid, når anbudene begynner å forlange bærekraftig transport. Så ser vi at det kan være en fordel å være tidlig ute. Der er du jo inne på noe, nettopp det med at de som kjøper transport etter hvert kan forlange faktisk at den transporten da skal være utslippsfri. Ja, ja. Og da er det å være first mover, eller det å være først, kan være en fordel, men det er jo også en risiko i å være først, fordi man på en måte teknologien ikke er fullt utviklet. Har dere diskutert det? Ja, vi ser det problemet hele tiden. Når vi skal ha nye prosjekter, så er det jo fra prosjektet starter til vi effektiviserer det, så har jo teknologien forandrer seg. Spesielt på elbiler, lastebiler. Det skjer noe hele tiden. Det vet jo alle som sitter på gjerde og venter på en elbil. Noen venter jo 10 år til, men det har jo forbedret seg de siste årene. Og det skjer på lastebiler også. Det er jo veldig nypløyd mark. Men vi skal kjøre gjennom, for vi har bestilt, og vi kjøper de bilene neste år. Men hvordan er dette med hydrogenbiler, for eksempel hydrogenlastebiler? Finns det noe å velge på markedet her? Nei, det lite, men det finns jo. Vi holder på med et prosjekt i Trondheim, hvor vi produserer hydrogen, som vi bruker blant annet på alle trøkkene i lagret. Det er fantastisk, og det er effektivt, og det er veldig bra på lange turer. Det er der vi ser vi kan bruke. Men for meg som jobber i Klimastiftelsen, så møter jeg jo ofte dette her, både når det gjelder transport i distriktene, når det gjelder langtransport og så videre, at dette er så veldig vanskelig. Men da er det jo altså noen som viser vei, og som tenker at ja, det er kanskje vanskelig, men vi skal gjøre det likevel, og dette forteller jo noe om godt eierskap. Vil jeg tro at det må være, hva skal jeg si, at det må komme også både fra bunn og topp samtidig dette her, at man vil gjøre noe nytt og litt risikabelt. Helst fra toppen da, for det koster jo mye penger det her. Hydrogen er jo ikke effektivt enda, sånn økonomisk, men det koster, men det kommer, helt sikkert. Og det at på en måte noen gjør noe før alle andre, gjør jo også at man får en slags, hva skal jeg si, skalerer det opp da, at prisene da kan synke etter hvert som flere bestiller. Helt sikkert. Ja, det må man i hvert fall. Det er litt billigere og billigere. Men det du snakket om var at dere trenger mer fornybar kraft, og dere har da laget solceller selv, men der kan vi gå tilbake til Greenstat. Merker dere at det er flere som har lyst på en måte å være sikre på at den energien de har er ren, og at de har laget den selv? Ja, vi ser det helt klart, og vi ser jo en stor interesse for, som jeg nevnte innledningsvis, at vi ser en stor interesse for det produktet vi leverer, og ikke minst at vi på en måte kan håndtere hele verdikjeden for en kunde. Og når det er sagt, så jobber vi også med et konkret prosjekt i Lillesand, Energihub Kjerringland, som vi jobber med sammen med Ugland Fornybar AS, hvor vi også ønsker å bygge opp en energihub som kan tilby både lading og hydrogen, produksjon og salg med lokalprodusert fornybar energi som innsatsfaktor. Jeg var litt inne på dette i sted med at det er jo en god del jobber som kommer til å forsvinne, og fordi at olje rett og slett får mindre betydning for norsk økonomi. Og Sørlandet har jo vært igjennom en sånn periode før, rundt 2014-2015, der man mistet mange av jobbene i det fossile, og bygde opp veldig mye i det fornybare faktisk, og i helt andre næringer som også er bærekraftige. Så hvordan ser du på muligheten for på en måte å bygge opp mer verdiskaping i noe som er mer bærekraftig enn det som etter hvert får mindre betydning for norsk økonomi? Jeg tror det er veldig viktig at den fører en nyansert debatt, både nasjonalt og regionalt, om på disse temaene, en faktabasert, nyansert energidebatt. Så fordi det er klart at man ser jo sånn som nå, at man har dette går i svingninger, altså det er ikke lenge, altså tiden for de store vannkraftutbyggingene, den var forbi på 90-tallet, nå er kanskje tiden for de store vindkraftutbyggingene forbi nå på 2000-tallet, og så kommer kanskje vannkraft tilbake i den periode, og sånn går det. Så jeg tror det at man fører en nyansert, faktabasert debatt er veldig viktig for oss å kunne få til denne balansen da.
For det er klart at de investeringssyklusene en snakker om her, de er lange, og investeringer som gjøres nå, de skal neste investeringssyklus, jeg ser kanskje om 20, 30, 40, 50 år, og det er klart at det vi investerer i nå, det skal løse morgendagens problemer. Det var et veldig godt stikker, tenker jeg, dette med å være fakta- og kunnskapsbasert, og så legge vekt på det når man skal fatte beslutninger, og føre offentlige samtaler også. Men tilbake til deg i ASKO, Agder. Tror, eller tenker du at dere noen gang vil få igjen for at dere, altså økonomisk for at dere har satt dere i førersetet, at dere har vært en pioner? Altså det jo, når vi investerte i solceller første gang, så var det jo ikke, det var jo ikke lønnsomt. Men hvis prisen går opp, så lønner det seg. Akkurat nå det dårlige strømpriser, da lønner det seg ikke. Men vi er villige til å investere i det, uansett. Det er vel kanskje noe av det som er med å være klimapartner, at man har valgt å på en måte gå litt grann foran. Ja. Og der gikk jo klimapartner Agder før alle andre, men bare, er det noen av dere som vil komme et råd til andre som lurer på om man skal på en måte ta en posisjon i å være litt først? Jeg tenker det lurt å melde seg inn i klimapartner ganske kjapt. Der får en mye innspill. Og møte mange mennesker som har og har hatt de samme utfordringene. Det tror jeg veldig lurt. Og Gud, men du relativt ny medlem i Klimapartnere. Er det mye å lære ved å være med i et sånt forum? Ja, vi har veldig stor nytte av det nettverket som vi er en del av som medlem av Klimapartnere. Så jeg støtter Ketil sin anbefaling der. Det bare å melde seg inn i Klimapartnere. Det er jo ikke sånn at vi pleier å drive så veldig mye reklame her i de webinarene her, men akkurat et sånt initiativ som kommer også fra fylkeskommunen opprinnelig i samarbeid med akademia og privat næringsliv, det må man kunne slå et slag for. Er det noen av dere som føler at det er noe dere ikke har fått formidlet, som har lyst til å si det nå før vi runder av? Hvis ikke, så sier jeg bare hjertelig takk for at dere tok dere fri midt i en veldig travel hverdag, det har vi snakket om før. Så kan vi da sende rundt informasjon om også om det dere driver på med til alle som er påmeldt her i dag. Vi må simpelthen runde av, for de to timene her gikk veldig fort. Sånn som jeg opplever det, så var det på en måte veldig mange viktige smakebiter her. Og som vi kanskje må legge opp til nye webinarer der vi går enda mer i dybden på ett eller to temaer. Så tusen takk til dere som har vært med og fulgt seminaret i dag. De fleste har faktisk vært med hele tiden. Og tusen takk til Klimapartner Agder for samarbeidet om dette webinaret. Og tusen takk til Kommunalbanken også og alle dere innledere. Da sender vi ut filmen og presentasjonene enten litt senere i dag eller i løpet av morgendagen. Og så kan dere følge med mulighet for å være med på flere webinarer. På tirsdag så har Klimastiftelsen faktisk en klimafrokost der temaet er offentlig bygg. Og hvordan man skal på en måte fra kommunalsektor kunne bruke anbud som en mulighet til å gjøre bygg også utslippsfrie. Og få i gang verdikjeder. Tusen takk alle sammen. Ha en veldig god dag, og så ses vi.